Hei! Alla folkens, hvordan går det? Er det folk i chatten? Er folk klar for en litt sånn creepy torsdag? Eller? Halla Eilef, halla Lasse, hei Linda. Oi! Og Gunnar, halla, du har hoppet rett inn. Du er mitt første medlem. Herregud, hvem skulle tro? Takk for det. Nei, oi, Anette er også medlem. Hei! Det er noen medlem her allerede, jo. Jeg har ikke fått noen notification på det enda. Det er best. Det er best at du blir medlem imens det er live, fordi at da ser jeg akkurat når dere er medlem. Men tusen takk til Anette Aldeholm, og i hvert fall Gunnar, som jeg ser har blitt medlem. Jeg har fiksa medlemskapet, ja. Det er jo så mange som har maset om det. Så jeg tenkte at, ok, jeg skal gjøre det. Jeg har valgt det billigste alternativet, som er 9 kroner eller noe sånt i måneden. Fordi det var så mange som spurte om det, og ville ha sånn på siden av navnet sitt og sånt, sånn at man kunne bli ekstra synlig. Men uansett, nå sitter jeg egentlig bare og venter på Fredrik, altså farbror, fordi han holder på å... han holder på å laste ned spillet og gjøre seg klar. Han kom liksom rett ifra jobb og kastet seg på. Og husk folkens, det er null stress om dere ikke kan bli medlem. Det behøves ikke i det hele tatt. Så det er null stress. Jeg svarer folk uansett, og jeg ser dere uansett. Og, det er null stress. Det er kun for veldig spesielt interesserte, for å si det sånn. Farbror Hype, ja, absolutt. Skal han ha egen stream? Ja, det skal han. Pepper Makrell. Og vi skal jo inn i en labyrint sammen nå. Og det kan jo hende at vi plutselig mister hverandre, og da kan det hende at dere har nødt til å hjelpe oss litt. Hoppe mellom streamene og sånn, og hjelpe oss med å finne fram til hverandre igjen, da. Rett og slett. Vente på tregosten, ja. Rett og slett. Ja, abonner på Farbror, som Eilef sa der. Absolutt. Jeg kan pinne den, så ser dere hvor dere kan eventuelt hoppe, om dere har lyst til å se den andre, fra andre versjonen. Dere har sett hårgelé-videoen min i klassen, It's Me, er det sant? Det er ganske... Hva var lærerikt med det? Jeg vet ikke. Har dere modejusen, folkens? Modejusen er viktig. Og her til og med det på... Se, modejus. Du ser det nesten ikke engang. Men det står modejus på det jeg skrev i chatten der nå. Halla Iben. Halla Luna. Ah, det bruker. Gunnar bruker modejus. Og her bruker jeg min siste Witcher modejus. Den som jeg kjøpt på Retromessa. Åh, den var sabla god, altså. Kanskje jeg kan bestille den på nett eller noe sånt. Det er ikke sponset. Bare så det er sagt. I wish. Åh, arara. Siden ja, du laget den, eller sa det i chatten, Gunnar, så må jeg jo si det. Arara. Halla, skau, gutten. Så koselig at du var førsten som liket. Det setter jeg pris på. Takk til alle som har liket. Herregud, 110 som har liket, og det er allerede 216 stykker som er her. Beklager, akkurat nå sitter vi bare og venter på Farbror. Jeg kan jo vise dere. Det her er meg. Det ser jo nesten ut som meg. Se. Han ligner nesten på meg. Fordi man kan velge forskjellige karakterer. Dere er ikke meg. For å si det sånn. Hvem ser det her ut som? Det er jo dere der som er meg. Si ara ara når Fredrik kommer på. Ok, potato. Ole Woll, ja, Maren. Det ligner litt på han. Halla, Victor. Der startet Fredrik streamen. Nice. Ara ara. Da kommer han vel på snart. Jeg tipper dere blir Fredrik, da. For han er litt stør. Ja. Modig is-te på deg, Ben. Det er nice. Tror vi
Firebird snart kjempe, eller? Hva heter spillet? Spillet heter Labyrinthine. Jeg har spilt demon på det på Flipklipp. For en evighet siden så spilte jeg og Chris demon. Og nå har jo hele spillet kommet ut, så da tenkte jeg å... Hei, Mina Emilie! Velkommen, velkommen! Så koselig at du er medlem! Mwah. Velkommen til kattene i eskene! Og Maja har abonnert i 4 år. Takk for det, Maja. Nye katter i eska. Ja, jeg spilte med Christian Ellen på Flipklipp den demoen. Så nå, men nå skal vi komme oss videre. Nå skal vi liksom lenger, nå skal vi dypt inn i labyrinten. Hei, El! Velkommen til katter i esker. Takk for medlemskapet. Så koselig. Nå er vi en fin liten gjeng her. Tusen, tusen takk. Sjøpørsa til Vidor. Sjøpørsa til Vidor. Velkommen til første stream. Takk for at du er sjøpørsa til Vidor. Det... Jeg likte navnet. Det var veldig gøy. Veldig gøy. Yes, El, så gøy, jeg ser det. 154 likes, og vi har ikke engang startet å spille. Ja, nå må dere si til Fiberbro at den må pelle seg inn i den her... inn i spillet her. Jeg tar også inviterer han til lobbyen på nytt, for det er ikke sikkert at den fikk det med seg. Det er null problem om dere ikke kan være medlem. Jeg ser dere der, så Astrid, jeg ser det. Det er null problem at du ikke er medlem. Jeg kommer til å svare på det du sier, og det er null stress. Er det jumpscare-spillet Chris ble så redd i? Ja, både jeg og Chris ble redd i det her, Emma. God duoen, vet du, Eilef. Halla, sweaty raider! Sweaty raider. Det var gøy navn. Vi skal til å spille Labyrinthine, og akkurat nå venter vi bare på Mr. Trege Farbror. Jeg ser det inn i Labyrinthine, så vi venter bare her. Victor, kan du spille Stray en gang live? Lars, jeg har jo rundet hele Stray live! Når aktiverte du medlemskap? Noen som har link. Hei, Jokke. Oi! Jeg aktiverte ikke. Ara. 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 Oi. Oi, sånn. Nei. Jeg kikket han. Ok, det var dumt. Jeg kikket han. Å, herregud. Jeg kikket han. Nei. Jeg skjønte ikke hva den eksen var, ok? Jeg kikket, jeg bare, arara, og så bare kastet han ut av lobbyen. Hei. Kastet han meg? Ja, sorry, jeg visste ikke hva det jeg gjorde. Det er rumpekist. Ja. Men hvilken karakter du er? Ja. Du må være han andre. Han? Ikke han med skjegg. Å nei. Jeg må ha han kjekke. Ja, du vet jeg vil ha noe kjekt å se på. Ikke han. Det er meg. Du ser jo at det er meg. Ok, jeg så ikke det. Ja, han ja. Nei, han ja. Sånn. Han lignet litt på meg egentlig. Ja, han gjorde jo det. Det var det jeg ment. Stuttsyk bonde fra sandene. Det er flott. Ok, er vi... Er vi klar til å ut i labyrinten, Vibre? Ja. Det blir honest, jeg er livredd for lyder. Jeg har satt footsteps på topp. Ja! Og alt annet er justert litt da. Nei, du må ikke justere det ned, altså... Eller, jeg har tatt ned litt ting, litt sånn musikk og sånn. Og så må jeg ha voice volume høyt, for jeg må høre det. Så, men bortsett fra det, så har jeg det meste ganske høyt, altså. Sånn nå har jeg satt opp igjen. Jeg er spent på om det er proximity chat.
Ja, jeg er jo usikkert da. Ja. Jeg så du kunne linke Discord, da er det sikkert proximity, men... Ja, ok. Skal vi bare hive oss ut i det, eller? Ja, la oss dra den i gang da. Let oss dra den i gang. Let's go, Joakim! Joakim, Fredrik. Jeg så på Joakim som skrev, takk Joakim, som skriver at det er fint på året. Tusen takk. Joakim! Ah, Fredrik? Der er du! Kan vi spille Tetris i stedet, eller? Det er en fritskummer. Det var veldig høy lyd av han det som snakket til oss. Det er proximity. Det er proximity in the game. Er det det? Hallo, ja. Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo. Så, så hvis vi mister hverandre... Det blir kaos. Han var jævla høy, han er... Sånn. Sånn, nå hører jeg det er bedre. Ja? Da er jeg så utstilt ut av henne. Nå er jeg klar, men... Nei! Du kan crouche, du kan ikke løpe. Går ikke til å springe? Jo da, hvis du heller en shift. Oi, er vi klar til å gå inn i labyrinten allerede? Nei. Jo da. Men det er ikke noe utstyr med ham også. Åja, det er utstyr her. Jeg vet ikke. Det er en lapp her. Oi, kan du lese? Du skal lese, for du leser. Ok, så det er noe med de her... Maze Survival Guide. Nå må jeg følge meg. Jeg får medlemmer her, så plutselig. Joken er medlem! Love you, Joken. Jeg fikk plukket på ting her. Hæ? Jeg fikk plukket på ting her. Hva plukket du? Jeg vet ikke. Jeg har ikke plukket på noe. Gi dem også tips. Han der i det skravlet så syk hårdt han å slå av den radioen. Hvor er den? Jævlig plagsom lyd. I'm looking for a box. Det er han! Ok, dere i chatten, dere må hjelpe oss, så dere er nødt til å hoppe imellom min og farbror sin stream, og hjelpe hverandre hvis vi mister hverandre. Ja, det må dere, ass. Men jeg fant noe sånn der, sånn klus, som man må plukke opp. Jeg har funnet 32 nå. Det er sånne bøker. Ikke lapper med bøker. Ok. Vet du hva? Jeg trenger ting. Jeg bare går inn. Kom an. Jeg ble så... Jeg er gangster, ass. Men du? Ja? Nå kommer vi bort fra den der høyta her. Arara. Nei, ikke gjem deg! Skal vi inn i busken? Hei! Så jævlig teit! Ikke gå for fort, da! Hei! Ja, jeg skal jo være en tøppel da, men... Ja, ja, ok. Ja. Gå da, gå fremst da. Hei, her er jo litt ting, da. Det ser ut som vi kan plukke opp ting her. Ja, den kan vi plukke opp. Lommelykt! Åh, endelig, lommelykt. Åh, nice. Press 1 to cycle. Ok, nice. Hei, hei. Hei. Hva er det her for noe? Okay. Det er kassettspiller. Now we can play tapes. Ja. Oi. Irriterende med folk som snakker. Ja, der er det. Her er det noen bok som vi kan plukke opp. Den. Hvor er det da? Åja, sånn. Kom i går! Jeg prøver å følge på hva han sier, men jeg tror ikke jeg skjønner det dritt av VK. Nei, jeg tenker det eneste vi skal gjøre er å komme oss ut fra den hele labyrinten. Ja. Har du innenfor lommelykta di? Har jeg en lommelykta mi? Ja. Ja, det er jeg. Ja, ja. Ara. Oi, nå var det veldig mørkt her. Ja, det er jævlig dårlig gjort å starte så skummelt da. Ja, lille Gull sier at vi skal gå videre. Oi. Fine. Det tviler jeg ikke på.
Hei, takk for, jeg får så mye medlemmer nå, så jeg må takke litt for medlemmer. Takk for medlem Mia, takk for ham. Og Jokken, det var kun for deg. Åh! Sikkert mamma, hva skjedde nå? Ble du redd av det spøkelse der? Jævla drittfunksjon. Er det du som skal passe på meg, eller er jeg som skal passe på deg? Ja, nei, jeg går jo og fikser sånn du slipper å skvette. Er det du gjør? This way. This way. Let's go this way. Let's go this way. Oi! Hæ? Var det en skygge? Så du den skyggen som sprang her? Nei. Var det bare meg? Det skjedde litt hos meg, så jeg fikk ikke med meg. Hæ? Det skjedde litt hos meg, så jeg fikk ikke med meg. Det er to veier. Det er dead end det her. Oi, her er det meg. Var det ikke noe her? Hæ? Dead end. Dead end. Hei. Kommer det sikkert en sånn syk jævel der? This way! Ja! Yeah. This way! Hva skal du ha liksom? Det er veldig trangt her. Ja, det er. Det er veldig trangt og intimt, Fredrik. Det er så bred over ræva, Kiss. Oi, her blir det tøytere. Oi, ja, ja. Bli med inn. Åh, herregud, nei! Ok, den fikk jeg igjen da. Åh! Herregud! De lyden er helt jævlig! Ja, det blir veldig sånn høy! Den var jævlig høy. Jeg bare, her er søppelbøtte. Åh! Det står noe der! Fredrik, hva er det der? Det er en monster! Han gikk videre! Han gikk bort på her! Ja, nei, faen. Oi. Ja, hei. Oi, jeg blir nærmest. Hæ, takk og pris at det ikke bare var meg som skvatt. Shit, altså, men hva skal vi gjøre? Vi banker med en lommelykt, det er greia. Vi har ikke noe å forsvare oss med. Så vi valgte bare å ikke gå den veien han rekker det fyren var. Ja. Jeg blir nærmest. Hva er det? Det kommer ut. Det er dead end! Da må vi gå. Hei, vent, det står... Det er bok. Det er sånn objectives. Ja. Trykk E, og så trykker du E. Åja, jeg må plukke dem opp. Jeg plukket ikke opp de andre bøkene. Nei, det gjorde jeg. Jeg er flink i særsk. Hallo, Sander. Velkommen til stream. Hopp gjerne over til Fiber også. Se fra hans view. Jeg har pinnet linken til Fiber. Og gjør det samme andre veien. Jeg vet at 90% av dere har allerede Victor oppe. Ok, nå kan du gå først. Jeg gikk først på henne. Men jeg gikk jo dette først på henne. Nei, du gikk og pingla unna. Du, protect me, Fredrik. Åh, shit, den veien her, ja. Hæ? Hva skjedde? Hallo? Fredrik? Ja, hei. Hva skjer? Noen donerte sånn at jeg var skremske. Åja, fy flate. Nå blir jo jeg også skremt. Ja. Åja. Ja, nå er ikke meningen. Arara. Arara. Sorry, når de putter arara i chatten min, medlemschatten min, så må jeg jo si arara. Ja, du må det, ja. Hver gang. Ja, kanskje ikke. Shit, lyset. Lyset gikk. Bare vent nå, da kommer det sånn der greie ut av veggen her. Ja, et spøkelse. Jeg kommer til å skvette like jævlig hver gang. Arara. Å, for fader, altså. Tigelina skvatt med oss, så det går bra. Hallo. Du som gjemmer deg bak meg! Ja, det er... Jeg liker det, jeg ser det vrikker litt. Det var ikke noe der, nei. Jeg vet ikke. Labyrinten begynner å bli forvirrende, for nå kan vi ikke gå flere veier. Men hvis jeg går litt inn her, bare for å se hvor den veien her skulle... Det her er det lys videre innover. Og ned her er det bare en creepy skog. Ja, skal vi gå creepy skog? For jeg tror det lyset bare er innover. Det lurer de, vet du. Ja, det lurer de. Nei, her var det den. Åh, nei.
Ah, ja, en bok. Men... Jeg husker at det var den der, da, men... Ja. Ah! Nei! Jeg var kjent, altså. Rære. Hvordan vei? Nei, gjør det som på Jonsi da, eller? To the left, to the left? To the left, yes. Ok. Det er den. Det er den igjen. Er det boka? Det er boka mi. Nei. Hva? Faen, du skremmer meg. Beskytt meg. Men hva gjør man når han karen kommer, da? Nei, jeg vet da. Jeg tror vi må bare springe. Oi, bok. Det er boka mi. Kjøp på boka mi. Han er det, han er det. Han er det. Nei, du kødde. Jo. Nei, jeg kan drikke litt engang. Han bare står der. Hallo? Han gikk. Han er redd for meg. Jeg er så sjukt. Jeg er så sykt kul. Så han bare forsvant. Sa jeg til henne, og så bare gikk han. Bare løpe en kisen. Avataren din bare gikk i sånn tusen sirkler. Hvem vei kom vi? Hvem vei kom vi nå? Vi skal her. Ja. Det var dobbelt. Vi får lov til å ta... Jeg hater alt som har med sirkler å gjøre. Vi får lov til å ta en pause her. Nice. Her står det en lapp til den personen som springer rundt i mørket. Det er creepy. Kan du slutte med det? Takk. Ja, det sier jeg også. Ja. Jævla... Vi er enige i det. Ja, nei, fysj. Hva er det her, da? Hva er det her, da? Hva er det her, da? Folk synes dette her er skøy. Laskal, velkommen tilbake. Laskal, mein... Ok, farmor. Laskal, mein at vi... Det er et skilt som står. Laskal gir oss en challenge. At vi skal gå bort fra hverandre og prøve å møtes igjen. Men foreløpig er det jo bare en retning. Så vi kan splitte opp når det kommer flere retninger. Ja. Ja. Men det er en god idé, men det er veldig skummelt. Ja, jævlig ekkelt faktisk. Mm. Han har blitt shaky, ass. Ok, nå er to veier. Ok, skal vi gå hver vår vei? Ok. Jeg liker på Jonsi, så jeg går til den left. Ja, lykke til! Hei, du! Hæ? Uzi? Her. Han vet ikke at min er dead end. Som betyr at han får det skumle. Åja, farsken. Ok, jeg kommer. Jeg ser deg. Du ble skremt av det spøkelse. Det er spøkelse. Ja, det er helt jævlig! Shit, ass. Jeg kommer til hjertefart løpet av kvelden. Si bare, jeg anbefaler ingen å se skrekkfilm med meg. Jeg trodde vi skulle ha sånn koselig filmkveld. Netflix and chill. Ja, koselig, det er jo sånn der, sånn... Rockback Mountain. Ja, det er koselig. Helt riktig. Jeg liker actionfilm, jeg. Ja, jeg skjønner. Det er veldig mye action i Brokeback Mountain. Ok, nå begynner det å bli mørkt igjen. Jeg tror jeg må ta litt modig ljus. Skål. Bang! Altså, jeg skåler, jeg skåler mikrofonen. Det var godt. Både godt. Det kommer i sånn spøkelsesdrit igjen. Jeg går baklengs igjen, da. Vent, hvor er du? Går det bra? Hva er det? Hvor er det gøy? Nå svarte jeg chatten, unnskyld. Åja, jeg glemmer deg. Her skal vi få lov til å ta en break igjen. Oi, hva var den lyden? Vi fant det vi skulle finne, virker det sånn. Er det kula?
Nei, the glow sticks. Det er pilskis. Pils, ja. Skal vi ta oss noen pils? Det er sånn man må bruke på de der gærningene. Nei, det er det ikke. Jeg tror ikke jeg kan plukke opp det. Use the compass to help navigate. Hva? Hvor er... Her er kompasset. Hæ? Åja. Press 2. Åja! Ja. Jeg liker å holde i det. Gratulerer med dagen til Mylin! Er det også bursdag? Hva heter det? Mylin! Hurra for deg som fyller ditt år! Ja, deg vil vi gratulere! Før du har kastet fra deg glow sticks overalt, eller? Du, forsøplig. Nei. Nei! Nei! Det kan godt at det var min skyld. Jeg tror det var din skyld. Øy, det stengte jeg jo. Hei, The Tixen! Jeg spiser mot. Slutt, nå gjemmer han seg en jævla kønnen. Bare vent da! Lik deg! Jeg ser lommene ikke av din nisse. Hei, hei! Jævla kønnen! Det er en entrance her bak da. Ok, jeg blir med deg, dyr jeg. En litt mer skummel enn faktisk. Entrancen bak her. Oi, jeg så her, ja. Oi! Hva står det her? I know I was told vi skulle ikke gå inn i denne stedet her. Men jeg må vite hva som er gjennom her. Fordi jeg hørte rykter om ting som skjer bak her. Og det må da være noe sannhet i det. Så hvis du leser det her, så er jeg inn her. Ikke, ja. Ikke steng igjen. Ja, men da går vi inn, da. Det er sykt å melde, da, eller? Kom, da! Han må jo crouche. Bli min... Skal jeg ha tatt den hammeren, da, og så slått han der, gjerningen? Nå, vet du, det er nå vi kommer til labyrinten. Åh! Oh! Åh, oh, fy fader, dette her! Åh... Oh. Vet du, vi skal creepy, inn ass. Her? Nei! Hell no! Det er bok her. Det er boka mi. Det er boka mi. Åh! Åh! I would never have been able to set up this cryptic to lock the gate. A 9-letter word should do the trick to keep people out. Fader. Åh! Ok, så vi skal fikse en 9-letter word på denne krypteksten her for å komme oss inn i porten. Oi, men her står det noen tips her. Ja, det starter med E og avsluttes med S. The word was on the statues deeper in the maze. Så vi skal lenger inn og finne ordet. Så da vet vi i hvert fall at det... Oi. At det starter... Oi, farsken, nå får jeg kaste... Men her er inngangen her. It looks to be locked in place. Det er jo dommedag da, bro! Hvor er du? Jeg er bort, ikke? Ja, ja. Ok. Her er en bok her. Ja. Det er noe vi snart må splitte oss, vet du. Ok. Oh my, no shit, eller? Så vi må få til å trykke på en knapp som aktiverer kodeksen, og vi må skrive inn rette ord. Ja. Ja. Vi har lappen, den andre lappen nå i der, så vi må se om vi finner hint, da. Ja, det må vi. Nå begynner det å bli trangt her igjen. Her er det. Oi, er det nå? Her er det bare... Åh. Skjer ingenting! Det er vår som en dårlig helikis. Og det og grann. Åh, herregud. Jeg hører en rar lyd. Du hører en rar lyd? Ja, jeg hørte pusting. Her er det. Jeg hører så jævlig kornet ut, ass. Ordet. Jokken mener at ordet på kodeksen er ara ara. Unnskyld, jeg kan ikke rope her nå. Oh, Victor, hvor er du? Jeg er rett på siden av deg, jo. Det kom barnelatter, og så rullet det frem med en trehjulssykkel. Nei, fy fader, ass. Barn og skrekspill har ikke noe med hverandre å gjøre. Gå vekk. Å, det her var lang gang. Hei, det er noe her.
Her er det noe shit, det er garantert noen clues. Det er bok her. Noen musikker her, som ikke jeg likte. Hva gjorde du? Nei, jeg gikk bort og så på de her, jeg. Det er jo... Æsj, det er ekte menneskeskaller. Men, ei, hvordan... Oi, vi kan trekke på de. Ja, nå bare løfter dem opp, ja. Ja. Det står noe på de. Det er noen bokstaver eller noe bakhud. Nei, det er kanskje ikke det. Jeg sprang fram. Ok, folkens. Hei, SPP, XL. Jeg er alene nå. Jeg sprang fram. Det er kanskje ikke så lurt. Men... Hei, det er et bein her, jo. Æsj. Og en kassett. Haha, rip, ja. Vi må tulle med han andre. Ja, vi må tulle litt med Fredrik. Drikk noe modius, det skal jeg gjøre. Funker det å snike i dette spillet? Ja, eller sånn da. Det funket dårlig, Chris. Ja. Oi, her er den feil. Har du hørt på den? Nei. Det er så irriterende å høre på tape, synes jeg. This is Officer Frank Mills. My boy Robert's been missing for nearly 2 days now. We are not moving fast enough. I'm taking it on myself to get through this damn gate and find whoever's hiding in this fucking maze. Hey. This should help me keep evidence anyways. Det er hytte her, jo. Siste? Det er hytte. Og det spilles noe skummel musikken igjen. Kom. Du går først. Jeg går først? Ja. Jeg har alltid den jævla prøvka din. Åh, det er ødelagt øks her. Oi, da kan man gjøre med den. Står det noe på den? Den er full av blod. Æsj. Uff da. Er det blod, eller er det rust? Her. Her er en notis. Kast. Some sort of mechanism back here. Jeg fant noen mekaniske greier her. Ja. Managed to get the hold. Fikk alle til å gløde. Ja. Og da kontrollerer det. Åh, kodeksen! Skal vi ha litt party her i hytta? Forbrø? Ja, vi kan twerke litt. Ja, vi kan twerke litt. Du-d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 u
Eilef sitt forslag. Å danse litt? Party! Checkpoint, oi! Ok. Det lover ikke godt, du vet det. Checkpoint lover ikke godt. Ja, men da var det jævlig skit å gå samme ruta igjen. Men hvor det du har gått til nå, da? Oi, nå. Å! Her den første bokstaven! Victor! Hva det for noe? Gå og sjekk det ut, du. De lydene der, hva det for noe? Ja, det var det. Hørte den What the? Jeg synes jeg hørte den på andre siden av veggen her. Det er en lapp her. Masse statuer den her veien. Hvor det står at de fortsatt har bokstaver på seg. Så, ok. Følgerne våre må huske på her, her bokstavene. Husk på E-Q-U. Det er Q, ok. Det er det første ordet. Ja. Å, herregud! Husk på E-Q-U! Husk på E-Q-U! Du, gå først! Gå først! Se! Nei! Hitta! Fader, ass! Hvor er han? Herregud, hva var det for noe? Var det Ruen? Var det han? Ja, det var en vi ikke vil møte på, i hvert fall. Ok. Hedda synes det var en søt lyd, hun. Det var E-Q-O, var det det? E-Q-U. Alle følgerne mine skriver det. Leni har skrivet det, Soya har skrivet det, Elinor har skrivet det, og Tigeline har tatt bildet. Så da har vi i hvert fall den bokstaven. Bra. Arvid er arara.
Ok, kom igjen. Være stersk og modig. Gå først. Stersk, ja. Fredrik, be my man. Han er der fortsatt, han er der fortsatt. Er det? Han gikk nå. Ja, så, ja, da kan du gå først. Jeg går til venstre, Å, fy fader. Å, herregud. Satt han midt i ræva. Jeg går her. Oi. Nei. Ok, du går der. Vi må splitte oss for å finne riktige bokstaver. Ok, nå håper vi at det var Fredrik som fikk han fyren, ok? Ok, Bulkedog har også tatt bildet bra. Vi må finne en statue til. Der! Hei, æsj! Har det stirret på oss? Tror dere han hjelper han fyren? Og er øynene til han fyren? Det er han sikkert, han har samme merker på seg. Vi må spille. Ah! Ok, neste er X-E-S. X-E-S, folkens. Ok. Ok. Det er bra at det ikke bare er som skvatt. Det var helt ekkelt. Tror dere har Fredrik funnet noen bokstaver? Hæ? Hva har skjedd så langt, Caroline? Vi har akkurat kommet oss inn i labyrinten. Vi prøver å åpne en gate med en kodex, men da må vi finne bokstaver. Åja, her var EQI-en igjen. Men her har vi et godt. Da går vi her. RIP headphone user, sier Ellen. Jeg beklager. Å, herregud, det skjer jo nesten ikke ting. Hvor er Fredrik? Hvordan går det med Fredrik? Hei! En bok. Herregud, det er så trangt her. Det er så vanskelig å se. Hæ? Det er null stress, joggetes. Oh yeah. Fy flate, Eilep. Nei, gikk jeg her i sted? Ja, da skjønner jeg ikke. Kommer jeg fra her? Hvis EQI er her, så kommer jeg fra her. Nei, nå skjønner jeg ingenting. Jeg er helt rotet bort i labyrinten. Vet du hvordan det går med Fredrik? Fredrik holder for øynene, er sant bare. Jeg aner ikke hvor jeg er, og jeg aner ikke hvilken vei jeg skal. Vi har bare funnet... Du har gått deg, Vilno. Ja, jeg har det! Hei! Her er en... Ah, der! Ino! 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 Er noe som kan sette sammen et ord ved bruk av de 9 bokstavene? Hørte dere det? Takk, Solveig. Equexesino? Er det et ord, folkens? Det var noen lapper. Det er noen lapper her. Her står det. Hvem er de her statuene? Ser ut som Miles Furr. Ok. Whatever. Nei, bare alle bokstavene. Kan dere prøve å sette sammen den start med E... Equino... Equino Excess, ja. Thomas, hva betyr det? Kan dere google det navnet og finne ut hva det betyr? Jeg vil tro det er det. Jeg sa det jo, skaugutten. Jeg sa jo Arvid E.R.R. Ok, Iselin, han kan bare... Herregud, nei! Nei! Fredrik? Hjelp meg! Fredrik?
Åh, skvatt. Åh, 9 liv igjen? Jeg tror jeg hadde slått på ubegrenset med liv, men ok. Hvor er vi? Åh ja, herregud. Åh, sånn. Ja, det var nummer 1 død. Men vi har fortsatt ikke... Vi har fortsatt ikke aktivert... Hvor er kodeksen? Victor? Fredrik? Ja? Hvor er du? Åh, jeg ble drept. Hvordan var den funksjonen? Den gruer jeg meg til. Det var... Jeg fant sånn tiles og shit, sånn puzzle-greier. Jeg skjønte ikke den, jeg. Gjorde du? Hvor? Du må vise meg. Ja, det er det som aktiverer, det er jo det som aktiverer kodeksen. Ok. Nei, han er der, han er der, han kommer derfra. Han gikk forbi meg der i sted. Ja, det er jo ingen her. Hæ? Jo, det er den. Jo, han er jo der. Ja, ja. Men hvor er kodeksen? Hvor er den der greia? Ja, den er ned der. Ok. Ned der han er. Nei. Åja, ned der, ja. Ned der. Ja. Nå tror ikke jeg gå ned der nå, for det er akkurat der han kom fra. Åh. Han er der, ja. Vi er funnet i hele ordet, og potato sier at ordet betyr jevndøgn. Jevndøgn? Ja. Kommer tilbake, ja. Skru lommet ut av ditt. Men han kan ikke se. Han kan bare høre oss om vi beveger oss. Åja. Oh, tydeligvis. Ja, det visste ikke jeg. Fredrik er farbror, folkens. Så... Jeg har linket til han oppi, eller Eilef har linket til han oppi chatten, den pinnen av kommentaren, så... Mm. Nei, det var ikke her, det var et takk lenger ned, Åh, fy fader, ass. Her var det. Åh, herregud, jeg blir litt varm av det her, da. Åh, shit, kødder du, eller? Ok. Ah, jeg skjønner. Vi, for hver sånn her vi trykker på, så slår vi enten av og på de to andre som er på siden av dem, og så skal vi få alle til å glød. Skjønner du? Så hvis jeg trykker på den her nå, så kommer den og den til å begynne å glød. Bam! Og det gjorde de. Men så må vi da også få til... Jeg tror vi må begynne med... Fordi den i midten... Der da! Der da! Jeg klarte det! Herregud, I'm a genius. Ja, men du klarte det, jo! Det måtte være to, da. Vi klarte det. Hei. Det er dårlig gjort, ja. Big brain, Victor. Hæ, var det her du åpnet seg nå? Ja. Jeg trodde det ville åpnet seg til kodeksen, da, men... Ja, men... Eller åpen kodeksen. Hvor tar den hele labyrinten oss? Jeg fikk noia her i sted, for han kom rett til siden av meg, og da skulle alt er lovlig, og alt som var, og bare stelte meg inn i busken. Du, ass. For å gjemme deg. Ja, da, jeg holdt på å pisse meg, ja. Det er bare fordi du... Vi trøng kvartinger. Hæ? Vi trøng hverandre. Åh, kiss. Ara. Ara. Jeg klarer ikke på aldri til å klare den. Ara, greia. Åh, du nærmet deg der. Det var litt hot. Oi! Oi! Åja, her er jo tilbake! Ja, nå fukser kodeksen! Ok! Hjelp! Kan noen... Nei, faen, nå kaster jeg glowstick som en idiot. Kan noen... Hva var ordet igjen, folkens? E-Q-E... E-Q-O? E-Q-U? Var ikke det? Ja, U, ja, stemmer. E-Q-U. E-Q-U, og det var jevndøgn, ja, det betyr, men E-Q-U, E-Q-I, ja, Jukken sier E-Q-I-Noxus, I-Noxus, I, er du fortsatt med meg, Fredrik? Ja, jeg glemmer å push-to-talk, ja. Og du har push-to-talk, du, ja. Jeg bare snakker hele tiden, ja. Ja, men jeg kan det, ja.
Nox. Nei. Nox. Nei. EQ. EQ. Nei. Hæ? EQI. Noxes. Nox. Hæ? Det maler det faktisk. Det er en set der som ikke skal være der. Åja! Åh, ja. Det var her jeg må skrive. Og... X. E. E-S. E-S. Ja. Der! Nå åpner gaten seg. Og bare for å si det... Fargur? Ja. Demon var frem til her. Og jeg har spilt frem til hit. Åja, du er sniken. Ja, men nå har ikke jeg spilt noe mer. Så nå... Det er nå det starter. Ja. Takk til Caroline som sier bravo til oss. Det er koselig, Caroline. Det er koselig, Caroline. Caroline. Arara. Ja. Ah! Skål. Ta litt modig ljus, folkens. Into the unknown, Eilef. Oh, hei! Så vi spånet akkurat i hytta vi kom til. Nå har vi et ordentlig lykt. Så deilig, da. Ja, det hjelper litt, det. Det gjorde det. Skål! Folk synes det er litt creepy, men det er jo hyggelig. At jeg er creepy, eller spillet er creepy? Ikke at du er creepy, at spillet er creepy. Nei, det er jo greit å sjekke. Hva faen er det? Heia, Helene! Her er det en bok. Ok. Skal vi bevege oss inn, da? Du står og pass på meg, du store gutt. Big boy. Jeg skal pass på deg, Chris. Jeg sitter egentlig og tenker på fortsatt de der små spøkelsene som kommer ut av buskene, ja. Det var jo helt jævlig. Ja, den var faktisk ganske ille. Her er det en port som er stengt. Det er ikke noe... Nei, du kan åpne den der. Vi må sikkert åpne den på en måte. Ja. Å, fy faen. Det var god plass her, da. Ja, det var litt bedre plass her. Ja, det var så trangt. Det var så trangt den forrige. Jeg liker det trangt, men det er liksom... Ara. Ara. Om jeg er redd? Ja. Om jeg er. Jeg fant en lappe igjen. Hva står det der, da? There's something behind the gates. Det er noe bak porten. Jeg hører at det puster. Æsj! Å, fy fader, altså. Ok. En bok? Boka mi. Mia sier. Arara. Og ja, Gunnar sier søss. No shit, da. Ja, når vi støkker en labyrint sammen, da blir det litt søss. Kan fort bli det. Ja. Hvor trangere det blir... Hvor trangere det blir det. Ja, det er flott! Nå er det sikkert ikke samme monster her, da, jeg tror. Det er liksom... De gatesen stenger... Nei, vi har sikkert kommet oss bort ifra han, det rekker det der. Er det en bok til? Hvorfor har jeg ikke tatt den? Er det den gaten her? Jeg må på andre siden gaten. Vi må på andre siden gaten, ja. The bars. Å, lyder. Morra di, ass. Gå vekk. Jukken sier trang, fuktig og noen som puster. Hva spiller dere egentlig? Hva er det så mulig? Nei, fikk. Jukke! Jeg løper opp her nå, for å se om jeg ser noe mer. Det er bare jævlig mange gates der. Oi! Firebror! Firebror! Shit! Hæ? Nå, det er bare objektiv appeal. Ja. Hva skal jeg ta nå? Slay sier at du begynner å bli litt mindre boomer. Slay sier at jeg begynner å bli mindre boomer. Ja, jeg føler at jeg har et godt hva heter det? God innvirkning på deg. Det er kjipt for at jeg er en boomer, jeg som egentlig aldri har vært en boomer. Lol. Ah! Lol. Empty pedestal requires 5 seals. Hidden in the maze. Ok, vi skal finne opp pedestal. Sjekk hytta. Her er det noe greier, da. En lever. Du kan dra i.
Jeg drar inn, da. Jeg er ikke så vant til å dra i sånne, så du tar det du. Jeg synes du burde begynne å lære deg, da, fordi jeg skjønner at jeg er god på det, men du må bare... Og du fant det på, men hva gjorde du? Nei, men dro igjen! Det var ikke så vanskelig. Preppa du på den bare? Men hva var det? Vi åpnet nå. Oi, vi åpnet den her porten. Å nei, det var der de hørte pustingen fra. Fredrik. Nei. Ok, vi skal finne ting å plassere her, tydeligvis, for å åpne den her gaten. Ja. Stemmer. Ja, men det, jeg går og finner det, jeg. Det er ikke noen problem. Hva er det der, jeg? Oi. Uh-oh. Gå! Nå går du! Kom igjen, nå går du! Å, fy fader, morra di! Gå! Gå, men det er en skjønn greie der, jo! Jo, men kom igjen, du må offre litt. Offre litt meg i rempa da, eller hva? Jeg hører på andre siden av veggen. Kom, du må springe. Æsj, du puste! Ja, ikke den her. Åh, dette var ekkelt, ass. Gregory, jeg har kanskje noen tips til Elmo 2. Jeg er helt på å skrive den nå, så... Går du rett frem her, så kan jeg gå inn her. Ok. Åh, shit, ass. Da kommer jeg til å angre på. Love you! Så jævlig. Adios! Jeg er bare tilbake, jo. Eller... Arara, Jessica. Vi får bare gå veien, hele veien. Sjuk jævel, ass! Hva er vi leite etter nå, egentlig? Vi leite etter pidestalla. Nå begynner det å bli så tett bebygd igjen, at det... Åh, men det begynner å bli veldig creepy musikk. Eller, lyda. Hva er det vi leter etter, folkens? Noen hjelper meg. Halla, Lukas. Gratulerer med dagen som er i morgen. Hallo? Fredrik? Ja, hvor er du der? Hei! Fant du akkurat en lekeplass? Du leter etter lyset i tunnelen. Men... Fredrik fant en lekeplass, folkens. Hvor er, hva er det jeg ser etter det? Jeg tror jeg vil ha lommelykta mi. Det verste jeg vet, en barn i mareritt. Fytte helske, vi må tilbake. Victor! Jeg kommer til å få igjen for det der, vet du. Fredrik! Fredrik? Ja! Hvor er du? Jeg er her. Åh! Se her. Oi da! Her er det. Jeg hørte barnelatter. Hørte barnelatter? Nei, jeg setter veldig så pris på det. Ah! Skjer det noe? Lyset er slukket. Og jeg hørte barnelatter nå. Fredrik! Nei! Han tok Fredrik!
lysen i øynene. Jeg må lysen i øynene. Er det disken vi skal ta? Det er disken vi skal ta. Nei! Jeg fant disken vi skal ta. Ja, rip, folkens. Rip. Men vi fant disken. Jeg rakk ikke å plukke den opp. Hei, baby. Fy fader! Her, her. Halloen. Jeg fant disken vi skulle ha. Og du fant den? Ja, men jeg rakk ikke å plukke den opp før jeg ble drept. Nei, ok. Så vi må tilbake på lekeplassen. Ja, hvor var det da? Fredrik? Hvis du lyser den i øynene, ja. Så får den vondt i øynene. Han gjør det? Ok. Godt tips med lommelykt, da. Ja, så ta på lommelykt i stedet for den der lykta. Det lykta lurte oss. Ida Luna, hei, og takk for sist, og velkommen til kattene i Askan! Det vokser! Hva er det du driver med nå? Nei, det var ikke meg, det vokser igjen. Åja, det er tre, ja. Ok, jeg trodde det var noe annet. Det er ikke bra, vi skal ta opp her. Ja. Nei! Æsj! Hjelp meg! Hvor er du? Liv meg opp! Hvor er du? Jeg ligger her! Redd meg! Jeg ligger her! I love you! Nei, du ble ikke ferdig! Her er jeg, Mina. Ok, nå begynner det å bli vanskelig her. Jeg går her nå. For vi gikk ikke her i sted. Jo, det gjorde vi. Nei, men nå er det jo stengt her. Hvordan skal vi komme oss igjennom her nå? Det var en annen vei inn, da. Hei, Sudde. Det er ikke slutt til å legge ut på Bleep, nei. Det kommer ikke bare VCR Gamer. Vi skal lage mer Bleep-innhold også, det lover vi. Det kommer mer snart. Vi må bare... Nå begynner vi å få litt tid igjen. Vi har bare hatt det litt sånn travelt i det siste for å levere det vi skal levere på TV2. Takk for det, Isak og Amandus. Ja, rip headphone users. Det er beklager. Det er litt intenst, det her. Hvor er Fredrik nå? Er noen som vet det? Arar. Herregud. Nei. Jeg nekter. Hei, Aslak! Og tusen takk for det, Eilef. Det setter jeg veldig pris på. Vi prøver å lage bra innhold, men... herregud, jeg trodde det var monstre, men det er bare en statue. Ok, jeg kommer til et nytt sted. To stykker som dreier chatting hver sin retning. Og en bok. Har de en chip? Jeg føler at det burde ligge en chip her, føler ikke dere det? Kanskje jeg kan se en bedre med den andre lykta. Jeg plukker opp den, jeg. Come on, Frank. You've been burned, stabbed, bitten by venomous snakes, bitten by venomous spiders. Tusen takk for det, Ida. Det betyr mye. Hei, Eileen. Du, sørjegerne, heller ikke slutt. Vi har filmet en ny episode i Berlin nå nettopp, og så skal vi filme nye episoder de neste par månedene, og da kommer det nye episoder av det også. Så det kommer mer, du, sørjegerne, også. Og så koselig høy, Caroline. Jeg håper du... God bedring til deg. Håper du blir frisk snart. Så håper jeg at du i hvert fall koser deg her sammen
med meg imens. Hvor er... Det må jo være en chip her, må ikke det, folkens? Jeg føler at det burde være en chip her. Men det er kanskje ikke det. Har ingen av dere en chip? Det var liksom så fin statue at jeg følte liksom at det burde ha vært en chip her. Killcounten går sakte, men sikkert opp. Det er riktig slei. Nei vel. Ikke noe chip, bare en lenke. Det er ikke noe chip her heller. Veldig majestetiske, Eilif. Kommer det flere fordeler med medlemskap? Jeg har vurdert å lage mer fordeler, men det kommer kanskje etter hvert. Jeg må bare... Og da kan hende det kommer flere nivåer etter hvert. Litt sånn, hvis jeg skal spille med dere og sånn, så ja. Ok. Ripp natta til de i chatten. Ja, det tror jeg også. Ripp natta mi også. Jeg har ikke sett Fredrik på en evighet. Hvordan går det med Fredrik? Er det noen som vet det? Kan noen sjekke ut hvordan det går med Fredrik? Hvor er jeg nå? Hå! Et nytt sted. Han døde. Hedda døde med hjem. Figure out the correct pedestal order. Pedestal order. Vi skal finne en... Ok. Pedestal order. Hvor skal vi finne ut det? Å, herregud. Det går ikke bra med Fredrik. Uff da. Jeg må jo hjelpe Fredrik, jeg tror jeg. Hva er det hele rare lydene? Å, gikk jeg seriøst villig inn i buret nå? Hvis jeg blir fanget inn her nå, da må Fredrik komme og redde meg. Skriv ikke. Ok. Nå pranker vi Fredrik. Hvis alle går til Fiber... Nei, se når han døde igjen, ja. Hvis vi går inn i chatten til Fiber, og så skriver vi Victor er fanget i et bur! Du må hjelpe ham! Victor er fanget i et bur! Han har vært fanget i et bur, du må finne ham! Så tror han at han må finne ham! Det er lettis. Men hvordan skal jeg aktivere dem her da? Jeg skjønner ingenting, ja. Jeg har kanskje ikke aktivert det her ennå. Fordi jeg får liksom ikke til å... Trykk på noe som helst. Ah! Jo, det gjorde jeg. Jeg måtte starte med den her, tydeligvis. Her er det. Halla, Miles Morales! Hei, Åsmund! Han er i et hus. Skal vi se. Start here. Here, then one is to the right, next one is to the right, okay? Getting... Okay, så da skal vi til den til høyre. Okay, vi har klart to. Han tror du er fanget, er sant, Emilie? Han tror det, det er jæklig lettis. Let den fortsette å tro det, det er veldig artig. Åh, det var ikke riktig. Okay, then... Den, og så prøver vi den. Hå, det funket! Venstre, høyre, venstre. Tror dere det er venstre? Altså, tror dere det er midten, høyre, venstre, og så høyre igjen? Tror dere det er ikke så lett? Nei, så lett var det ikke. Han er redd fordi noen skrev at Victor er i et bur. Ikke meg. Nei vel. Hei, her står det. Most of these things won't turn, but one of them... Lit up a tile. Nei. Sånn. Høyre. Venstre. Og så prøver vi venstre igjen. Nei. Fredrik! Fredrik! Fredrik? Oi da. Han liker sikkert tanken på at Victor er fanget. I don't know. Gunnar. Kanskje den er rett over?
Det var det! Og så kanskje høyre igjen. Ja, og så venstre igjen. Det var samme mønster. Og så, hvor sent tar vi da? Den her? Ja, vi klarte! Og så døde. Fredrik døde jo hele tiden. Der! Jeg klarte det! Men han skrik så sykt da han døde. Åh. Ok, jeg klarte det her. Åh, og der fikk jeg en sånn en. Ok. Vi har en av fem seals, folkens. Well played to me, og nå må vi finne Fredrik før han døde noe mer, ok? Nei, jeg ser ingenting. Ok, det går bra. Ok. Herregud. Herregud. Og så Fredrik døde jo som bare det. Vi må finne før han bruker opp livet vårt. Jeg trodde vi hadde ubegrenset liv. Her er vi tilbake til dem som trekker tau. Holder pusten, ja. Det var veldig, veldig, veldig nært. Fredrik? Fredrik? Kjekken? Fredrik? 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 Jeg kommer tilbake. Bare stå der. Jeg vet vei. Er du sikker? Ja, jeg vet vei. Jeg har funnet noe! Isn't this working? My blood is on the skull. The effigy's there. This is hopeless. It seems the fur curse still lives on. Nei! Mora di er mann! Victor? Fredrik? Ja? Hvor er du? Her er du. Hei, baby. Jeg var fanget i et bur. Ja, jeg har bare blitt spist, jeg. Ja, jeg har sett det. Du har bare mistet alle livene våre. Ja, jeg... Jeg prøvde å redde deg, da. Ja, men jeg måtte redde meg selv. I'm a strong, independent woman. How do you do? Det var ikke... Jeg fant en chip, forresten, fordi jeg løste en gåte på en måte. Ok, nice. Dritbra. Men... Jeg kommer allerede dit, ja. Har du funnet en chip? Jeg har ikke mye dritt, ja. Nei, ok. Da må vi bare fortsette, fordi vi må tilbake til lekeplassen og hente chipen som var på den der rundhuska. Ok, men jeg husker ikke veien ditt, ja. Vi kan ta en litt modig hus. Ja, skål. Det er ikke noe hint her, i den dritte her, liksom? Eller har du hørt her fant en chip nå? Modig melk! Nei, det var ikke noe chip her, faktisk. Ok, nå satt det... Men den jævlen, jeg prøvde lysen til den, gikk ikke. Men var det samme person, det der? Nei, det var sånn der slimete jævel. En slimete jævel? Ok, det er ikke samme person som vi møtte i sted. Nei, det er kanskje ikke meg. Her var stengt, det har vært stengt igjen så mange plasser. Ja, yes, akkurat det, og det er bort her, den jævla monster her. Det var her jeg gikk for å finne deg i sted. Ok. Jeg hørte deg på andre siden av hekken her nå. Ok, ja, men da går vi her nå. Her da var jeg i sted. Her kan vi gå. Ja. Eller... Ja, det er ut igjen. Det var her den kom fra, den jævlen. Bort her. Ok, for her er ut, sant? Ja. Nei. Hvor er den plassen med... Ja, vi kunne plassere inn den greia. Det er nede her igjen. Vi gjør det først, så ikke vi waster alle livet. Åh, fy fader, ass. Hæ, hvor er det? Det er her. Herregud, så langt det er. Det er stort her. Ja, det var drit. Du har Linnea, ikke gry deg til det.
god bedring, holdt jeg på å si. Håper det går bra. Nei, det var jo ikke her, var det? Jo, det er her. Nei. Jo. Åh. Nei, det var ikke, det var... Hæ? Nei, det var jo her vi kom ifra. Ja, men hold bry deg om, Chris. Nei, men da er det ute her. Nei, men... Da holder vi til venstre når vi går ut her hele veien, så kommer vi dit. Det er absolutt det er den modige jusen som jeg drikker i blodhevn, ja, regnbuerose. Snodder i borten, ja. Ja. Da er det bare å holde venstre hele veien, så kommer vi. For det gjorde de i sted. Mm. What the heck? Er du sikker? Ja. Men. Ja, nei, nå er jeg plutselig ikke sikker lenger, for nå var det... Var ikke en inngangen rett på siden av den andre inngangen, det var det jeg følt. Mm. Ja, nå føler jeg ikke at labyrinten er den samme som den var i sted. Nei. Med en syk grunn. Hæ? Nå forstår jeg ingenting. Her. Jo, her er det her? Her er det. Ja, det er her. Åja, her er et stor labyrint, ass. Her tror jeg, ja, her er det. Ja, her er det. Nice. Ok. Da putter jeg inn den første. Nice. Der! Åh, såpass, ja, det er sånn den ser ut. Ja, det skal bli sånn stjerne. Ja. Ok. Ja, vi... Kaviarstjerne, det er flo. Ta til venstre her nå, da, eller? Ja. Her er... Ja. Ok, så du, vi har møtt på... Lå den bakken, eller lå den opp på en ting, den der skippen? Den der lå inni en jordklode. Fordi jeg måtte åpne den kloden. Med å lage... Okay, nice, nice. Men den andre tingen, den på lekeplassen, den ligger oppå en sånn huske som snurrer rundt, vet du. Ja. Merry-go-round. Ja, merry-go-round. Jeg hører nå. Åh, fy fader. Fredrik. Ja. Turn around. Ja, Tigelina, jeg blir svett hver gang jeg gamer, fordi det er så varmt inn i studioet mitt. Åh, han kommer så... Han kommer. Jeg ser ikke dritt! Nei, ikke gå, kattekongen! Jeg ligger her! Ja, jeg kommer! Jeg ligger her! Hjelp meg! Hjelp meg, fort! Og nå må du holde inn hele veien! Takk! Han kommer! Jeg fant ikke veien tilbake igjen! Fredrik! Han låst bak oss her nå. Du redda meg, babe. Ja, jeg gjorde det, Kiss. I'm a survivor. Shit, ass. Du gjør meg svett. Nå trønder du akkurat som Victor. Læreren din trønder. Kalla for Kies. Hallo, Kies. Sorry, Caroline. Caroline skvett mer av hylet mitt enn monstret, så det er jo... Ja, det skjønner jeg. Det skjønner du. Jeg hører skriket ditt også, så det er jo... Ja, mitt er jo beskjedent i forhold. Det er det ikke. Jeg skal få deg til å skrike. Jeg har lyst til å gå liksom vekk fra monstret. Ja, men jeg skjønner ikke. Nå skjønner ikke jeg hvor vi er, for nå har jeg bare rotet meg helt bort. Nei. Jeg går ned her. Jeg går ned til venstre. Nei! Ja, jeg ligger her! Nei! Der ble han spist! Det går jo ikke! Oi!
den lyden når du dør, hjelp. Ja, jeg vet. Det er sånn kjøtt som spises, liksom. Vi har bare to liv igjen. Men vi har bare klart en brikke, da. Så hvis vi dør, så begynner vi jo bare på... Men det her var vanskelig, altså. Har dere noen forslag til hva vi kan gjøre for å ikke bli tatt av dem her? Vi må kanskje spre oss, fordi det var da vi klart til sist. Sant? Halla, Marius! Hvor lenge streamer du? Vet du hva? Jeg vet ikke helt. Jeg streamer så lenge jeg liksom føler litt for det. Victor, hører du meg? Ja, Fredrik! Han må pisse på meg! Men sist gang så klarte vi å finne deg når vi spredde oss. Kom, ja. kom. Bli med meg inn her. Langt bort, kom. Jeg synes du løper så jævlig sakte. Ja, vi springer veldig sakte. Nei! Du kødde med meg! Det er så jævlig dårlig! Nei! Nei! Herregud! Fredrik! Hvor skjedde det? Har du... Hold handa mi. I'm holding your hand. Ja. Det står sånn... Ja. Ja. Åh, her er det så tykt. Nå må vi prøve å finne hverandre. Ja, nå går jeg, nå går du til venstre, og så går jeg til venstre, ok? Ok, ok. Bort her, og så prøver jeg å løpe på midten. Ja, jeg ok. Jeg holder høyre, du holder venstre hele veien, ok? Ja, ok. Hallo? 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 Her har jeg vært før. Jeg kommer nå til deg, tror jeg. Nei, det er ikke meg! Nei, bare monster. Fredrik? Her er vanskelig, ass. Game over. Arara, Mia. Vent da. Her er det puzzlet klart. Ikke snakk når du møter spøkelser. Det er jo proximity, og spøkelser kan sikkert høre deg. Ja, tror du det, Gunnar? Det kan hende. Tigelida, han blir jo død, føler det på meg. Vet du hva, Tigelida? Føler det på meg også. Fredrik? Skrev man. Det ber om jeg lister meg, kanskje? Jeg vet ikke om jeg kan snakke. Jeg er sånn redd for å snakke med dere. Dream, sier, kom du... Når du møter Fredrik igjen, kan du si, kom du nettopp ut av ovnen, eller fordi du er brennheit? Ja, det kan jeg si. Ok. Tror dere jeg er på rett spor nå? Hvordan går det med Fredrik? Halla, Thea! Jeg er tilbake på lekeplassen. Bra! Jeg vet jo, der er den! Der! Ok. Det var nære på, ja, folkens. Herregud, det var alt for nære på. Vi må komme oss bort ifra lekeplassen her. Jeg føler at jeg kommer så langt bort ifra Fredrik nå. Hvor er Fredrik, folkens? Hjelp meg!
Don't get me dirty. Love on me. Yeah. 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 Det er sånn Ariana Grande lyd. Yeah. Yeah. Kaja. Ok. Jeg har funnet ut at når jeg lister meg, så er det litt bedre. Jeg kan ikke bare for å springe rundt som en tulling. Jeg må liste meg. Ja. Yeah. Ja, yeah. Victor! Der er du! Hei! Hei! Jeg fant en chip! Ja, du har vært på lekeplassen, hørte jeg? Ja. Jeg fant en statue, ja, men det var ikke noe der. Du? Ja? Kom du nettopp ut av ovnen, eller? Fordi du er jo brenneheit. Jeg har varmånen på her. Ja. Det er bra klamme i hakket du også, ser jeg. Ja. Ok, nå er veien ut her igjen. Ok. Da er vi ute. Ja, bra. Da tar. Enn at vi faktisk fant hverandre. Jeg følte at jeg var en evighet borti fra deg. Åh! Hæ? Kan hjelpe deg, Victor, med å få Fredrik til å skrike. Jumpscare alert er helt jævlig. Åh, Anita, velkommen så mye. Takk for at du er medlem. Velkommen, Mwah. Anita! Yeah! En ny katt i eska. Vi er alle crazy cat ladies her. Shit, mamma. Turn around. Vi må liste oss meg, Fredrik. Jeg hører det. Han kommer til å hoppe igjennom. Han kommer til å hoppe igjennom. Går det an? Ja, jeg tror det. Jeg løper ut. Jeg tror faen. Jeg tror ikke å være der, altså. Jeg bare glemmer liksom. Jeg må bruke himmelen fordi det er så mørkt. Vent, her er lekeplassen. Jeg er på lekeplassen igjen, folkens. Er det igjen? Ja. Jeg liker at du bare går og spaserer mens jeg prøver å liste meg som bare det. Det var her vi død sist. Her er en inngang. Shhh. Fredrik? Ja? Jeg mistet telefonnummeret mitt. Kan jeg få ditt? 815-493-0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 
Nei! Nei! Jeg ligger her, Fredrik! Fredrik? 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 Sprang en farske meg bare fra meg. Kanskje like så greit, jeg tror han står her da. Åh, Fredrik. Ja. Ja, ja. Ok, vi er tilbake her. Hey, Forest Boy! Første stream, velkommen til streamen. Skal du være, Forest Boy? Det er veldig hyggelig at du er her. Ja, rip med, ja. Ok, hva har skjedd? Marian, vi har kommet oss igjennom første chapter av labyrinten, men vi sliter veldig med chapter 2, fordi vi må ha fem forskjellige brikker til en slags åpner. Og vi har foreløpig bare to, og så har vi bare ett liv igjen. Så, ja. Hallo, Helge! Jeg har det veldig bra, og streamen har vært veldig hyggelig, eller hyggelig og hyggelig, hittil. Det er i hvert fall, vi koser oss veldig i chatten. Nå skal jeg legge ned. Ah, ok. Nå mangler vi tre stykk til her, som er inne i den labyrinten. Men jeg har bare funnet, ja, vi har bare ett liv igjen. Modius, folkens, modius. Så koselig, Olaug, at du har sett på meg så lenge. Hvordan blir du medlem? Jeg tror det er en sånn bli medlem-knapp. Vekser.
Hallo, gutteboss. Jeg har fått lagt på plass den andre. Nice. Ja. Åh, fy fader, altså. Jeg blir så jævlig nervøs. Han drept meg. Jeg føler at han også driver banke på døra mi her. Jeg trodde det var gjort det, men det er ingen. Jeg løp hele gårdsplassen rundt. Åh, herregud. Åh, Katrine! Tusen takk for medlemskap! Love you! Så koselig. Ok. Ja, når skal du finne noen brikka da, baby? Nei, jeg løper og prøver å redde ræva di, jeg. Men, nei, jeg må ikke da. Jeg vet ikke. Men her har vi ikke vært, har vi det? Jo, det har vi. Jeg vet ikke. Vi må liste oss litt mer. Jeg skjønner ikke. Altså, der vi var i stad nå, der vi død, der hadde vi ikke vært før. For det var forbi lekeplassen, liksom. Jeg blir så jævla pingelig, ass. Jeg føler jeg alltid dør når jeg er sammen med deg, Fredrik. Ja, merkelig det der. Mm. Du gikk jo mot deg monsteret du lagde lyd fra, da. Jo, men jeg måtte jo titte inn, fordi det var der vi ikke hadde vært før. Ja, sånn. Vi må jo offre lik... Nei! Nei, du kødde med meg! Det var så nært! Ok, hvis jeg går inn her... Nei, det er på blindvei! Dere, det skjer litt for ofte. Du har kommet inn på internat! Inn på internat toppers, LG, hva er det? Gratulerer, det er kult. Fredrik! Ja, Victor, jeg hører deg. Skjer du meg? Ja, nå ser jeg deg. Ok, bra. Altså, den her... Ok. Den her labyrinten prøver å splitte oss. Ja, det er det. Jeg creeper så de jomer etter deg. Han er vanskelig, sånn her... Er det blindvei? Å, herregud, det er blindvei. Jeg hører noe som kjøper venstre, sier jeg sånn. Hører du det? Ja. Kommer den, kommer den, faen er den, kommer den. Shhh. Ok, kom. Følg himmelen. Se opp i himmelen, så ser du hvor du kan gå. Her er du. Gikk du høyre eller venstre nå? Høyre. Også venstre. Yes. Ok. Her har du ikke vært før. Nei, jeg tar opp lys nå. Eilef er å holde pusten sammen med oss. Det er veldig gøy. Ja, det skjønner jeg, ass, for å si det sånn. Ja. Nei, Vexir, vi mistet ikke brikkene når vi død. Dem har vi, eller vi har plassert dem. De to brikkene vi hadde, dem har vi plassert. Men det er mulig at vi mister brikkene hvis vi mister alle livene våre. For da må vi sikkert starte på det her kapitlet på nytt. Ja, fy fader, ass. Og så er det sikkert... Hvor mange kapitler er det da? Jeg så på nettet at det var 6 stykker. Nei! Mamma, ass, hva er det her for da? Jeg gikk jo rett oppi deg, jo. Sheesh, ass. Jeg går til høy, jeg går rett frem her, ass. Ok, da går jeg her. Ha det, Marius! Og ha det til Lukas også. Det er koselig at dere alle har vært her. Nå. Vet du om det kommer noe mer Hei Nabo-spill? Jeg vet at det kommer en VR-versjon av Hei Nabo. Vil dere at jeg skal spille det på kanalen? Victor, jeg hører deg. Fredrik! Hei. Hvor er du? We are back together, boy. Ja, come here. How you doing? Come on, baby. Jeg fant en inngang til noe. Nei, det var blindvei. Blindvei. Han blindvei. Ja, for her går det videre. Ok. Og venter helt til du går opp i rumpa på meg, holdt jeg på å si. Jeg trodde alltid det var omvendt, ja, men ok. Oi, her er det oppe. Oi, her var det nytt. Her har det ikke vært. Oh, shit, her må vi... Jeg tror vi må skru av lyset. Ja, det kan være lurt. En croucher, det. Ja, lurt. Å, æsj! Her er det sikkert noe. Æsj, ass. Er det en chip her? Oi. Så lei. Ja, chipen er på han! Jeg plukket den opp. Med? Ja. Hvor ser du da? Jeg ser ikke jo. Den var midt på brystet hans.
Men det er en cabin her. Skal vi gå dit også? Ja! Jeg vet ikke hvorfor jeg føler at cabins liksom er trygt. Enter Bilbo, sa du jo ikke? Her er noe lapp. Her står det. Det må være noe under huset her. Det er så mye rare lyder. Hva? Det er noe ekle historier her, bare. Ok, nei. Det var ikke så mye her, men... Herregud, det er dritsvært her! Hvor skal vi komme oss tilbake? No freaking clue. Jeg vet hvor vi kommer fra, så det skal vi... Ja, det går vei her også, ja. Det er veia inn over alt, Fredrik. Nei, jeg så det. Men jeg husker veien tilbake igjen, der vi kommer fra. Ja, men jeg tror vi burde fortsette videre og lete etter flere ting. Ja, for det er sikkert ikke mer chipper her, siden dette er typisk én plass, liksom. Ja. Så vi må finne to chipper til. Vi har bare én død igjen, og to chipper til, jo. Her er doom, ass. Høyre ned her nå. Venstre. Oi. Faen, ass. Hjertepumpe, ass. Ja. Du kjenner ikke på det engang, du? Jo, jeg gjør det. Jeg sitter jo litt nervøs. Hei. Her er det et drivhus. Dette har jeg vært tidligere, men jeg tørte ikke å gå hit. Du turte ikke å gå hit? Jeg dabba. Ja, ok. Så det var det. Her er det jo garantert neste brikke. Ja. Jeg hører masse. Bare forsiktig. Vi har bare ett liv igjen. Vi kan hoppe. Der er den! Der er brikken! Ja, det var det jeg så jeg også. Hei. Men det er stengt her. Okay. Løp tilbake. Ja. Så klarer vi. Fy flate. Skulle lys. Jeg går litt inn, ja. Litt sånn ordentlig inn. Skulle lyse. Ja. Hallo, Knut. Så koselig at du er. Hei, Noah! Kattkongen! Hei, er kattekongen til deg? Hallo, Andreas! Han vet ikke hvor han skal være. Hei, Peter! Hallo, Hermine! Det kommer nok ikke til å si det i en bleep-video, men jeg kan si det her. Og Anita sender Victor katt i eske, det er hyggelig. Hei, baby. Jeg ser deg. Prøv å snikke meg inn igjen, ja. Her. Men skru av lyset. Du må sikkert rundt bygningen. Men det var noe vi måtte... Nei, for jeg må lese en lapp bort på her. Ok, jeg går rundt bare for å se. Ok, jeg leser lappen. Det er masse lapper, jo. Hæ? Damn, come on. Just make my own... Hæ? Red to yellow. Det er noe med farger og sånn. Åja! Åja, det er farger på flaskene. Åja, du må blande et eller annet. Ja. Ja, for det står bort på her at du må bruke noe sånn der potion shit. Ja, her står det. Åja! Rød? Jævla quest-greier, ass. Nei, ok. Det er den. Nei. Ikke, ok. Det er den. Nei. Hvor var den røde? Jeg må bruke lommelykt, jeg. Rød? Nei, det var gul det startet med, da. Hæ? With yellow and coral... Hva står det for? Der, den blå først. Og så rød. Og så gul, da, eller? Nei. Det står gul og grønn. Først blå, og så rød. Og så... Nå er det en... Blå og rød. Hva er det jeg ikke skjønner her nå? Det står noe hint på hele lappene her. S. So in green, shaking our issue. Leak so far. Jeg skjønner ikke. Do die holding up well. Should be okay to leave Seal in there. Ja. Ok, men jeg trykt først blå flaske, rød flaske. Og da har det gått bra.
Tror jeg blå igjen, kanskje? Nei, det funker ikke. Men hvis jeg tar blå... Nei, men hvis blå... du ser på den lappen her, så står det... Blå? Reacting with yellow and green dye. Prøv yellow and green bare. Ok. Vent da. Da starter jeg yellow her. Yellow? Nei, fordi da bare evaporate den med en gang. Vi må starte med den blå flaska. Sånn at den blir rød. Og så trykker vi på rød. Og så... Hva da? Den... Men hvordan middel er det vi skal lage? Den... Jeg tror vi skal lage noe som... Jeg vet ikke, faktisk. Men det er jo kanskje noe for å få den her til å fjerne seg, da. Ja, for jeg har en sånn mixture på meg, når at den evaporater. Ok. Jeg lar deg styre med den der, for den der skjønner ikke en dritt, da. Kanskje. Har du prøvd å sette om det er flere innganger, da? Ja, det er flere, men du må ha den der poison-dritten. Ja, du må det, ja. Hei, Mina! Går det bra, Mina? Jeg håper du har det fint, Mina! Koselig å hilse på deg, Mina. Og Nora. Hei, det er ikke koselige folk, akkurat. Ok, ikke dobbelt. Er det den fargen som er helt bort til venstre? Det ja, det funket! Du blå, rød, blå, og så tar jeg gul. Det funket ikke. Så, blå, rød, blå, blå... Nei, hæ? Nå skjønner jeg ingenting. Vent litt. Jeg gjorde blå... Rød... Blå... Nei, jeg gjorde jo det i sted, gjorde jeg det? Nei! Gjorde jeg... Rød, blå, rød? Nei, jeg gjorde blå... Rød... Rød? Nei. Åh, nå var jeg veldig forvirret her. Kanelbollen ser blå, rød, grønn, gul. Blå, rød, grønn, gul. Nei, det funket ikke. Men! Nei, åja, kanskje jeg ikke må lette den her gå tilbake? Hæ? Klarte jeg noe? Det var veldig forvirrende. Nei, den gule... Blå, rød, grønn. Det var riktig i hvert fall. Også rød. Ah! Blå, rød, grønn, rød. Blå, nei. Ok. Blå, rød, grønn, rød. Rød. Hæ? Nei, jeg skjønner ingenting. Fredrik! Nei, jeg skjønner ikke dritt av det her, heller. Jeg prøver å lese de, hintene, men jeg skjønner ikke dritt av det, liksom. Jo, der. Nei. Ok. Dette greier dere. Fokusere og tenk, sier Anita. Men hvis vi leser fra venstre til høyre, bare for å se hva som står her nå. Så står det React to Common Persistence CI. Nå er den grønn. Hva skal vi gjøre da? Nå har jeg fått i ganske mye her. Hvis du blander en CI da, det står her. Men CI? CI reacting with yellow and green dye. Hva er CI? CI er et kjemikalie, liksom. C-K-I-C-O. Yellow and green. Bare gul og grønn. Står det hva CO er? Don't easy. Nå kommer den dritten. Du må skru av eller gå. Ikke til venstre bak oss her. Ja, vi greier det snart, Andreas. Var det noen som fikk med seg hvordan rekkefølge jeg gjorde på ting nå? Jeg gjorde et sånt rekkefølge.
Det har ikke kommet, eller fordelene vekser, rett og slett at man får det medlemsmerket, og så får man ekstra emojis, og så det lettere for meg å se dere i chatten. Det som fordelene akkurat nå, og det derfor det koster bare 9 kroner, fordi det den minste fordelen akkurat nå, og så kommer det kanskje flere fordeler på medlemskapet etter hvert da. Blå, rød, grønn, rød, gul, blå. Hva det jeg tok av dette? Og nå den grønn, og det betyr... Vent litt, ok, blå... For her står fargene, ikke sant? Ok, blå, rød, grønn... hva var det du sa? Blå, rød, grønn, rød, gul, blå... Og så det rød, blå... Det betyr at det blå igjen, vet det tror jeg. Det betyr at det Nei, jeg startet med blå. Neste på den? Den! Highly potent poison. Jeg har jo det nå. Sånn? Ja, jeg har den! Å, fikk det! Ja! Nice! Bra! Sammen med at Annette husker hva vi skulle ha, så, og at vi fant inn lappen der, så klarte vi det. Takk! Det var nice. Da vi et steg videre. Hørs av meg, ass. Men vi burde jo komme oss tilbake. Ja, plukket du opp den? Ja, ja, bra. Ok, da mangler vi bare en, da. Mm. Ja, det gjør vi. Vi mangler bare en. Og vi har ett liv igjen. Ja, vi gjør det. Ok, nå må vi være veldig forsiktige. Late night stream, eller? Spør Eilef. Ja, kanskje, vi får se. Her var bomber. Ja, bomber. Her til høyre. Kanskje vi burde gå tilbake til det store jordet? Jeg tror ikke det noe mer der. Nei, men det var mange innganger der. Til nye plasser. Og det var da vi fant den nye greia her. Nå føler jeg at vi kommer oss tilbake. Oi, her. Her, vi har ikke vært her. Nei, vi har ikke vært her. Det er mobs her. Er det? Det er mobs her, ja. Hørte lyd. Ja, det gjorde jeg også. Å, herregud. Helt stille. Ja, helt stille. Tror du at det her, eller? Det så litt... Ja, her den! Den her! Nei. Nei, det var en kassett. Åh, det lurte meg. Nei, det ikke her. Åh, det var falskt sted. Men det veien til neste. Tror du det? Ja, det hvor da? Det mange her. Veier her. Det tre forskjellige veier. Ja, hva tenker du, pappa? Skal vi ta den ned her, diagonalt, liksom? Ok. Hva er vi kommet fra? Mm. Bare for gutse. Ha det, skau, gutten! Halla, Fredrik! Nå skal jeg se. Litt fordi... Fyr i kjeften. Blitt. Nei, ja, sånt, men, du blir det med meg. Ja. Ha det, Andreas! Hei, Ulva! Gunnar spør deg om han hørte pappa. Ja, her er noe! Herregud! Herregud! Nei! Æsj! De stirrer på oss! Her er den! Hva skjer? Løp tilbake. De stirrer på oss. Ja, Vi har alle. Herregud, det der var drit creepy. Nå må vi bare komme oss tilbake. Vi har alle. Og vi har ett liv. Nå må vi ikke dø. Vi må ikke bli for hasty. Ikke spurt for mye. De kommer til å høre oss. Det er blindvei. Ok. Herregud. De stirrer plutselig på oss. Ja, det er helt jævlig. Fy flate. Her, Hvor er du? Jeg gikk ned til høyre. Du bare forsvinner rundt en busk, rundt et hjørne, vet du. Ok, vi må bare finne en av gatesene, Fredrik. Ja, det er det jeg prøver å finne. Ikke gå fra meg. Jeg skal ikke. Her er det noe greit. Hva i helsike er dette? Hæ? Oi. Det er tre? Men vi driter i det. Vi har alle vi skal ha. Jeg føler at de tingene her er helt i edge of the labyrinth. Labyrinth? Nei, her er det blindvei, typisk. Hva er det?
Ja, jævla... Æsj. Høyre da. Hei, hei, hei. Ja, her var... Her da. Å nei, nei. Ja, det var bak oss. Det var bak oss. Ok, vi må liste oss litt, tror jeg. Vi lister oss så stilt på tåd, og vi skal ut og røve. Vi røver bare det vi må, og det som jeg behøver. Åh. Asj. Er det derfor du røver meg hele tiden? Ja. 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 Her er det. Oi, kanskje den er her? Det så litt åpent ut her. Ok. Eller er det bare jeg som er blind? Vi kan prøve. Nå kan vi sikkert gå litt igjen, jeg hører ikke noe. Åh, men nå kommer musikken også. Skikkelig creepy. Mhm. Herregud, hvorfor kommer vi oss aldri fra... Lampefar, halla! Så koselig at du er her. Ja, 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 ja. Her er det, her er det. Ja, å herregud, bro! Vi klarte det! Jeg trodde aldri vi kom til å klare det, vi hadde bare ett. Det der, ass! Det var creepy, ass. Åja, jeg må kanskje putte på noe ned, da. Åh, nice. Next chapter. Next chapter, bro. Jeg føler etter deg, daddy. Er du en scene nå, eller? Hva skjer nå, da? Åh, fy faen, dette var jævlig ekkelt, ass. Oi. Vi var jo plutselig... Er vi ut av labyrinten? Jeg føler vi er en skog. Og... 50 Shades of Green. Har vi klart 50 likes, chat? Har vi klart det? 50 likes. Jeg setter pris på det, ass. Tusen takk for 50 likes. Hei, daddy. Hei. Next chapter, kun med ett liv. Spennende, sier Gunnar. Ja, det er... Yippie-ki-yay mod. Nei, men vi får vel sikkert flere, tror du ikke? Jo, det kan hende at når vi har klart et nytt chapter, så kan vi starte på chapteret på nytt når vi dør helt. Ja. Vito og Alvin, sier Hermine. Ja, det er kanskje litt Vito og Alvin-feel. Ikke gå fra meg. Nei, jeg gjør ikke det. Ok, nå er vi liksom midt i en skog, føler jeg. Ja, dette er skikkelig som World of Warcraft, bare skrekk-edition. Ja, har vi... Vi har liksom... Har vi kommet oss ut av labyrinten, eller? Eller er det en slags ny labyrint? Det går sikkert inn til en ny igjen. Nei, oi! Oi! Å, herregud, dette huset da! Det er et hus her. Et creepy hus. No shit. Åh, som har bein hengende utenfor. Overtoisk, det vet du. Åh. Kunne du åpne den døra litt mer creepy, Fredrik? Det var ikke meningen, lover den! Checkpoint saved! Åh, nice, nice. Oi. Hører du musikken, eller? Litt creepy. Ja, det er jo diskotek. Det er masse lapper her. Hva står det på din? At det står, at det er sånne pinnesymboler som visker til dem i skogen. Når jeg tok på symbolet, så bare forsvant det i hendene mine. Hva betyr dem? Jeg tror det var stående når jeg var vorn. Det er jo bare... Det er bare bakboka til de folk som har vært her. Ja, det er det. Halla, Mina! Nå har jeg svart deg. Så koselig at du er her. Si... Kan jeg følge der du går? Fordi foreldrene mine ba meg om å følge deg. Åja. Victor, kommer du eller? Nei. Jeg mente bare, altså. Ok da, jeg får bare... Sånn, jeg har litt kjenga og kjøpt. Ja. Vi! Fredrik? Ja? Kan jeg følge deg der du går? Fordi foreldrene mine sa at jeg måtte... Følg drømmene mine. What the... Oh. Oi! Shit. That's a nasty door. Og dette her, ass! Og dette her, dette er ikke noe lobby, dette er bare en skav. Det er bare en skav, ja. Open world skav. Hør da. Det er hyling, ja. Jeg hører hyling. Her er en helt annen type for labyrint, fordi det kommer til å være vanskelig å se hva som er hva.
Jeg hører skriking. Det blir jævlig creepy, ass. Men hva er vi leite etter? Og hvor skal vi? Vet ikke. Det her, da. Er det ikke noe... Og det er litt labyrint inne på det. Hører du visking? Ja. Se dere det pinnegreia de snakker om som visker til dem i skogen. Bonfire-pinnen, ja. Vi kan... Åja. I best not touch this thing until I know what it is. Ok. Vi skal ikke ta... Her borte er en brann. Jeg føler at det er sånn hekseting. Betyr det at her er heksebrenning? Halla, Lasse! Åja, lampefar i chatten hype, potet, potato. Riktig det. Ja, det sto på den notisen at det skjedde når man satt med bonfire. Når man satt med bonfire? Mm. Så setter jeg med meg her da. Så kan vi sitte i side om side. Kan vi kikke og gripe pølta? Kan du si bry det? Heks! Og takk for det. Takk for det, lampefar. Mer skrekk-content, vet du. Du må bli med neste gang, vet du, Marius. Nei, vi vet ikke hvordan vi holder på. Vi holder på til jeg og Fredrik har kommet oss ut av det her mysteriet sammen. Er noen inne der? Jævlig ekkelt. Jeg hører tikking. Dette var jævlig ekkelt, ass. Det var jævlig svært. Det var stort hus, ja. Hvor er inngangen? Jeg skjønner ikke om det er geit som hyler, eller en dame. Hei, hei, hørte du det? Jeg kom bakfra. Her er inngang. Ja, skal vi tørre å gå inn her da? Jeg hadde aldri tørt å gått inn i huset her midt i skrevet, for å si sånn. Lukk døra. Det går ikke å lukke døra. Growing up, father always told me he'd seen and heard things ever since grandpa died, but I never believed him. Hva betyr det? Jeg hører... Her er et creepy... Her er et heksehus. Ja, om jeg kommer til å klare å sove alene her. Jeg får da ringe vaktmesteren på barneskolen. Hør om han har lyst til å komme med og sove her. Jeg kommer, jeg bare sier fra. Skal vi danse? Ja. Du må holde hatten, du, så kan jeg hoppe og sprette og sprette hatten. Wow! Okay. Litt av en herremann. Kan vi slå av den her? Det var... Jeg skru av. Det var så mye bråk. Halloween 24 timer stream. Ja, skal vi gjøre det, Fredrik? Spill skrekkspill i 24 timer. Ja, det hørtes ikke fristende i 24 timer, ass. Det er en ganske gøy idé, da. Veldig god idé, Eilef og Gunnar. 24 timers Halloween-stream, liksom. Det var ganske gøy. Oi, her. Oi, skuffer. Hey, how you doing? Gaffla. Hvis jeg ikke har gaffla i det. Hva er det vi leter etter, egentlig? Jeg vet ikke. Det er bare masse piss i skuffen her. Det er jo ikke noe fornuftig. Hva er poenget med å åpne vi her? Hvis det ikke, men det må jo være... Det er lost her. Hæ? Det er lost her. Lost? Hva er det lost? Lost. Lost. Hæ? Lost? I'm lost without you. Lost. Her er nøkkel, her er nøkkel. Åja! Ja, åpne da. Åpne døra. Å, fy fader, jeg er med meg! Blablabla! Hva skjer? Nei, det kommer jumpscares her da. Kjem jumpscares. Ja, ja, ja. Men fortsatt lost. What? Ja, sånn ja. Og så bruker du nøkkelen. Det er ikke nøkkel. Ja, men... Det er ikke nøkkel til det rommet. Nå, ok. Da må vi leite etter denne nøkkelen. Da er det sikkert en case til her i denne plass, da. Tina vil at jeg og du skal ha 24 timer i blodhevn sammen. Oi, det trapp opp. Det var gøy. Oi, her er det. Nok der også. Det er kjelleren, tydeligvis. Kan du åpne den? Da er det sikkert åpne. Nei. Nei, jeg fikk ikke åpne den heller. Halla, Solveig! Ja! Her kan jeg åpne. Halla, Noah! Oi. Ok, da har vi åpnet. Her er det masse hyggelige herremenn, men det er knust vindu. Fy faen, dere lydene er helt jævlig altså. Takk for 33 dollars, Løvesen. Jeg fant en ny nøkkel. Nice, det er en dør her også.
Her er Charles drawer key. Så hvis det er en drawer som er lost, så kan vi åpne med den. Ja, det var den døra, ja. Ok. Hei da. Nei, den døren som er åpnet. Subathon? Fy fader. Hva er Subathon? Her er en drawer. Men den kan, være, kan man åpne. Kan være låst der for nøkkel til? Ja, hva er det nøkkel til? Det står på nøkkelen, hva den er. Ja, jeg klarte å ta den først før jeg hadde å se den. Men du kan sikkert se den i inventoryet ditt. Åh, herregud. Hvordan sjekker jeg inventoryet? Vi har 10 liv igjen. Vi har fått nye liv. Ja, jeg så det også. Det er noen som visker meg i øret. Gunnar sier at hvis vi tar 24 timer stream, og klokka 3... Det var du, din nisse. Det var du. Nei, det var ikke meg. Var ikke det? Jeg sjekket døra her. Lover du? Ja, jeg lover 110%. Det er lost overalt. Kan du åpne noen her med her? Nei, jeg prøver å åpne de som var lost her. Mm. Det er sikkert ned igjen da. Ja. Nei. What the? Oh! Hvor er de? Drawer. Key. Hvordan drawer er det? Nisse? Jeg går og sjekker de dødene bak her, som vi ikke fikk opp neste. Ja. Åh! Nei! How about no, mate? Hva skjer? I don't like these sounds. Her kan jeg åpne nå. Ah, bra! I don't wanna go there. I'll go. Det er lost her også. Men her er en ny nøkkel. Som er... Nei! Åh! Ja! Du tok en akkurat når jeg... Da er det oppe igjen. Da er det oppe igjen. Ja, fordi jeg har Charles drawer key, så du må åpne Charles room key, sånn at jeg kan gå inn i skuffa nice. Nice. How about no? How about no? Sier Maiken. Du er kul alle sammen i Adams edits. Det var kanskje ikke Maiken, så jeg ønsker ikke. Det var ikke her. Her er det. Å fy faen, ass. Vi må bare rampage i hele skitten. Å, her er Charles. Bildet av Charles. Her var det sånn. Fredrik? What? Fredrik? Ja. Arara. Å, herregud. Jeg hører noe. Hva? Å, herregud. Hører du det? Skru lyset. Jeg har putset. Ok. Hold meg. Kom hit. Kom hit. Vent da. Jeg fant noe mer her nå. En ny key. Kitchen key. Ok, da skal vi sikkert ned igjen. Ok. Jeg må sjekke om det er flere. Nei. Ok. Nei! Slutt da! Ok. Men kitchen, er det oppe her, eller er det nede? Det tipper jeg nede. Det er nede. Ja, jeg tror jeg også. Det var det. Men tør vi å gå ned der nå som det der lydene kom? Ja. Hvis vi skrur lyset, så kan vi se ut, og så ser vi noen skyggeskitt. Som vandrer rundt huset her, og det føltes ut som det var noe. Ja, det føltes ut som det var noe i rommet på siden av, eller sånn. Her er det kitchen. Potato ja, sier at vi er søss selv om vi ikke er i blodhaven. I was able to save him. Ash! Ew! I'll have to lock him away, but at least he'll be safe until I can fix this. Hva var det her da? Det var inn i... vi var inn her i stad. Så nå er vi bare liksom... Men er det... Det er nøkkel inni kjeftene her. Og det er master bedroom. Du får opp knabbene mens jeg ser på deg hele tiden. Nei, lynlig. Du gjør det med vilje. Åh, hørte du det? Solveig Konstantin... Ja, jeg hørte det, ja. Hold her. Jeg hilser fra kattkongen, ass. Takk. Here's the master. Åh, ja, nå har vi master bedroom. Helsika. Det er veranda her, og en siderom. Det er et speil her. Og en... Åh, såg du det? Det stengte seg av seg selv, og det var noe som... Åh, herregud.
Han liker ikke rakis. Stemmer det, Mia. Tina, jeg har satt 13-årsgrense fordi det er spooky. Jeg er på 33 og synes det er skummelt. Det var den her døra som banket og banket og banket. Er det en bok? Nei. Hæ? Hæ? Hvor kommer den lyden fra? Jeg vet ikke, ass. Jeg skjønner ikke hvor lyden kommer på. Hå! Så du det? Nei. Hvor er det? Jeg så døra ikke igjen. Åja, ja, det var ikke meg. Elvebaksan! Å, så koselig. Takk, Elvebaksan. Men det var ikke noen nøkkel her. Nei, det virket ikke sånn. Men hvor kommer den creepy musikken fra? Nei, nede i kjelleren, eller første versen. Eller er det oppe? Prøv å sette på dette. Eller er det oppe? Er det bare meg, eller har liksom strømmen gått? Du strømmen alltid gått her? Det var ikke så... Jeg er så nervøs. Æsj, så creepy musikk. Ha det, kattkongen. Hei, Olavia, mener jeg. Jeg har hatt en bra dag. Men du er snill uansett, så koselig. Å, herregud. Å, herregud, nei. Fredrik. Å, herregud. Hei. Hallo, kiss. Hæ? Det er noe her. Det er noe utenfor. Shit. Men hvor skal vi finne liksom neste nøkkel da? Nei, jeg skjønner ikke selv. Jeg kommer ikke på verandaen, heller. Mm. Og vi har sjekket alle skuffer. Mm. Men vi fikk jo oss inn her. Jeg har ikke sjekket deep, da. Det har jeg ikke gjort. Jeg ser at det kan ligge ting helt bak i skuffen, da. Mm. Nei, det kan ikke det, altså. Potet, potato skal bryte reglene og se på selv om man må legge seg. Åh, det er badass. Badass. Hei, her er nøkkelen! På bildet. Og det er study key. Da må vi ned igjen. Tippe. Hæ? Åh, herregud. Ikke gå inn alene der. Det var jo der det banket fra. Ok. Her er det masse bøker på gulvet. Åja, nå er vi her. Nå er vi på moden der. Mm. Ikke den kommoden der. Hva tenker du her, eller? Nå sjekker vi grått, da. Ja, fordi det hang på et maleri i sted. Ja. Halla, Daniel! Only in Ohio. Her kan jeg gå inn. Her kan jeg gå inn nå. Oi! Åh, oh, shit, ass! Hæ? Da er jeg ute i gangen, ja. Ja, det er bare ute i gangen. Her er jeg også bare ute i gangen. Ja, så... Jeg tipper det er nøkkel kanskje i bokhylla eller noe sånt der. Oi! Ja, du kan dra det frem. Ja, hæ? Jeg så det også nå. Hva skjedde? Det var noe som banket når jeg dro ut den der. Hørte du det? Mhm. Men hva? Det var noe som åpnet seg. Var det bare den du kunne røre på? Ja, det var bare den. Og så var det et eller annet som dunket og skjedde når jeg trykket på den. Er det et sted som åpnes her, eller noe sånt? Hei. Han har vært. Den er greit, Tigrina. Oi! Fy fader, ass! Jeg driter på hver gang! Nei, men du, nei, jo! Her! Her! Hæ? Se, hvis du står her, og ser der. Du ser der er et skråtak. Ja, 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 ja. Det her er en gang, men der har vi ikke vært. Åja! Åja, vi fikk ned trappa her! Det er det. Å, herregud. Det var noen som sa at de fikk Conjuring-vibes her, og det er jeg enig i. Det var Vexir som sa.
Og Anette sier, arara. Oi, den er låst. Du skal komme og bli med meg, og så tar vi Conjuring and Chill kveld en gang. Nei, ikke noe Conjuring and Chill, ass. Conjuring and Chill, det er den nye greia. Conjuring and Chill. Hva skjer? Ikke gå dit! Hva er det her for noe? Var det bare jeg som så det? Hæ? Fredrik, det lakene som ligger på siden der. Det var en sånn spøkelsegreie som den her, som står her. Og så bare plutselig bare ramlet den ned. Mjøndalen, eller hva greia? Hva er det her? Ok, hei! Nå kan vi lese om den pinnen ute i skogen. I need 3 effigies made from wood to create the hex for the crypt door. I can destroy these to get back in eventually. These effigies should be hung up somewhere in the forest. I have crafted a ceremonial... Hva står det her? Tusen takk, Ole Jakob, for at du ble beist, ass, bro. Fikk pris på det. Stress, go with the fire. I can use this. Ok, så nå må vi finne de her pinnegreiene ute i skogen. Og vi må finne en ceremonial, en ceremoni kniv. Ja, det var ikke den jeg plukket opp. Jeg vil prøve å finne til hvordan jeg helst. Fant du en kniv? Jeg mistet ikke til Erik, ja. Erik, den er vi ferdig med. Men jeg fikk jo noen greier, men hvor ser jeg? Men fant du en kniv? Nei, jeg fant en item. Sånn som en penn av bein, eller... Det er sikkert den, da. Fordi at da skal vi bruke den for å ødelegge de 3 tingene ute i skogen. Så da må vi ut i skogen igjen. Ok, ja. Jeg bare sjekker om det er noen greier her, fordi det var så jævlig mye shit her. Ja. Arara. Arara. Ok. Romling er droppet, ja, da må vi komme oss ut igjen. Fy faen, altså. Åh, jeg liker ikke at vi skal ut igjen. Nei, ikke jeg. Se om det er noe her, da. Ja. Men husk, nå hører vi det hyle igjen. Jeg husker hvor, det er her. Var ikke her bortpå? Ja. Jo, her er flammene. Jeg ser flammene her nå. Ja. Vi gikk jo rundt hele dritten, vet du. Her, Amina. Flammene, og da ble det rett frem. Og så var det forbi flammene, ja. Det var rett frem her, ja. Men jeg er ikke sikker. Nei, nei, her var det. Nei. Her er det! Der, ja. Ok, en er ødelagt. Vi må ødelegge 2 til. Da burde vi gå, jeg tipper at den er laget i en sånn trekant, så hvis vi går sånn diagonalt, herfra og bortover her. Ok, skal vi gå 2 forskjellige veier, mener du? At du går dit, og jeg går andre veien? Nei, vi går her sammen. Ok. Arara, Nicole. Nå jobber dere som et lag, sier Tiggelina. Ja, yeah, det gjør vi. We're a good team. Jeg ser nervøs, ass. Åh, fy, hva faen jeg tror... Mamma! Hæ, hva skjer? Nei, jeg tråkket på noe som lagde rare lyder. Hei, det er noe her! Nei, åja, det var det huset. Et hus til? Nei, det var der vi kom fra. Åh, jeg hører noen rare lyder. Nei! Fredrik! Jeg hører noen som går høyt med høye Blair Witch-symboler. Ja, det er ganske Blair Witch. Fredrik? Jeg vet ikke hva det er i gang, jeg. Blair Witch Project? Jeg har hørt om det, men jeg har ikke følt det helt nå. Jeg vil ikke gå mot dere fotsporene, i hvert fall. Fredrik? Ja? Ja, ah, der er det, ja. Hold for det. Vi må finne de her symbolene. Si fra hvis du hører visking, fordi det... Hei, her er et nytt bål. Da kan man ha at det er i nærmere. Ja. Det er en skriking som kommer inn mellom deg. Jeg vet det. Det er veldig ekkelt. Her! Ja. Åh.
Her er det. Ut på tur, aldri sur. Hvor er neste enn da, tror jeg? Jeg vet ikke. Her er flammerne her også. Men var ikke vi på siden av den i sted? Det er det samme. Oi, nei, nå kommer det. Jeg ser en jævel. Å, fy fader. Hvor? Rett frem for bålet nå, for oss nå. Skru lyse. Ja. Jeg skjønner ikke hvor den er. Han er, hvor er du den? Hæ? Ikke, nei, rett frem for deg nå. Her, Shaken. Nei, han er sikkert gått litt lenger bort da, men... Dette her, ass. Jeg skjønner ikke hva du snakker om. Jeg ser jo ingen. Nei. Hei, Dams Edits. Jeg tør ikke å skru. Det er ikke der borte. Den veien jeg peker nå går den veien nå. Ok, da letter vi bare gå dit. Hva er det her da? Hva er det her da? Oi, den var... Den var lys. Den var litt så følsom her her. Det var her vi kom ifra, jo. Ja, det er det. Vi bare hopper rett over skreven her, så ser vi om den er borte her. Ja. Tusen takk, Karoline. Det var snilt. Vil du tro at den er nede her, i denne plass? Nei da. Hæ? Grønneren. God vil. Går skikkelig bra. Nei! Ser du den? Nei, men jeg hører den. Ja. Han er drithøy, liksom. En høy? Ja, han ser som mora mi. Det er helt vilt. Hallo, Seb! Ja, gjør det. Herregud, er vi fortsatt over 150 her? Så sykt koselig. Takk til alle dere som er, og tusen takk for alle likes. 270 likes. Wow. 270? Ja! I wish. Da synes jeg alle skal gå over til Fiverr sin stream og putte på like der også. Jeg hører bare dere skrike hele tiden, men jeg tror det er geit, altså. Jeg velger å tro at det er geit. Geit? Ja. Ja, geita skriker jo. Ja, men, ja, I know. Vi mangler... vi mangler liksom bare en sånn pinnegreie. Ja, det er noen palmer igjen. Haha, det er en geit. Dette minner meg om fasmofobia. Ja, bortsett fra at det her er litt mer sånn overlevelsesgreie. Fasmofobia, da skal vi finne ut av, eller vi skal jo finne ut av et mysterie her også. Jeg hører viskinga! Folkens! Fredrik? Ja, her er det. Her er det. Wow. Complete the ritual. Hvordan gjorde vi det? Hvor var det da? Skulle vi i kjelleren, var det? Ja, for kjelleren er fortsatt ikke åpnet. Nei. Ja, kjelleren, det er jeg ganske sikker på at det var, faktisk. Bygningen er her. Ja. Jeg liker meg i kjelleren, Ola. Ja, ja, ja. Ai, ja, ja. Ai, ja, ja. Ha det her, mine... Fokker ble det av bygningen, da? Nei, jeg har gått helt rundt igjen også. Modius, ja. Det er bra du minner meg på, Gunnar. Vent! Fredrik? Her skjer den! Her skjer den bort på der. Det er bort på der. Victor? Fredrik? Ja, det var deg, ja. Hvor er du? Er du inne? Jeg kommer. Karoline har liket farbror sin stream. Yay! Nei, dette var... Hæ? Hæ? Nei, dette var kjøkkenet da nå. Jeg trodde det var kjeller, jeg. Nei, det her er jo ikke kjeller. Er det her kjeller? Nei. Er det opp på loftet igjen, kanskje? Det kan hende at vi må gå opp på loftet igjen for å finne... Hvis det sto noe mer informasjon der. Kanskje kjelleren har utgang fra utsida? Har vi sjekket om den har det? Jeg har ikke sett det. Nå har jeg gått rundt hele, driten. Kan jeg se noen bøker her som gjør noe?
No. Nei? Nei. Da går vi jo på loftet igjen, og så ser vi hva som sto, for jeg husker hva som sto. Ikke jo heller. Åh, shit, ass. Ok. Så her sto det liksom noe greier da. Det står... at det er så lyst. I need 3 effigies, ja, bla bla bla. Hung up somewhere in the forest. I have crafted a small meal dagger to go with the final ritual. I can use this to break the seal. Ah! Oh, ja. Jeg forstår ikke hva vi skal. Takk, Vexir. Jeg kunne trykke på F for å lese med dere. Ja, takk, Gunnar Vexir. To create the hex for the crypt door. Vi må finne the crypt door. Nei, sånn det. Hva da? Vi må finne kryptdøra. Det kan jo hende at det er i skogen. Hvor står det da? Er jeg som er blind? Det står i boka. I need 3 effigies made from wood to create the hex for the crypt door. Og nå har vi fått the 3 effigies, så da kan vi lage the hex. Men da må vi finne the crypt door, så den er sikkert i skogen et sted. Ja. Asj. Håper jeg er ferdig i skogen der ennå. Å, fy fader, ass. Vi må ut i skogen igjen. Ikke gå fra meg. Åh! Åh, herregud. Jeg hører... Eilef sin brain has stopped braining fordi han er trøtt. Kanskje rett frem herfra? Ok, vi satser på det. Kom igjen. Prøver på det, ja. Oi, det er masse stein. Jeg tipper det er jo i enden av... det er lykt bort på her da. Kanskje vi skal følge lykta? Her er en sti. Vi følger stien. Jeg tipper stien følger oss til krypten. Hvor langt er det? Jeg vet ikke, ass. Er det tilbake til der vi kom fra, kanskje? Nei, her er krypten. Her er den her! Ja. Å, fy, jeg er død. Hei. Hæ? Her kan det skje ting, ass. Å, der! Steiket, da. Å! Nice! Ok. Gå, Ja. Ah! Vi falt ned. Vi falt ned. Fredrik? Vi fader oss dette her. Å, Fredrik! Nei. Vi falt ned. No. Ja, jeg gjorde det. Her er skummelt, Kiss. What the hell? Ja, what the hell? Oi, her er det noe greier. Folk er imponert fordi vi fikk et nytt chapter uten å dø. Ja, vi er proffe blitt. Blir det blodhem på søndag, spør Mina. Blir det det? Ja, hvis det er på deg, så må det vel bli det på meg da. Kan være det, ja. Oi, det var en stor lapp. Jeg skal synge nattasang etterpå, chat. Før jeg går opp. Jeg vet ikke, jeg vet for dysleksi med en gang jeg ser sånn. I set 3 gates further in. These are controllable levers throughout the maze. They had left him, but only 5 were needed to access one of them. I have hidden them in the crypts. Å, herregud, ok. Så nå må vi finne, tre gates vi må komme oss gjennom, som er kontrollert av spaka gjennom, nå kommer vi oss til en ny labyrint. Og de har 10 nøkler på et bord nært oss, men bare 5 av dem trenger vi for å komme oss, for å komme oss inn på, til spakene. Og de er gjemt inn i krypten. Ja. Så, lykke til oss. Se her, ja. Hei, Elle er tilbake for 3. gang! Velkommen tilbake! Det er godt å se deg her. Ok, her er gatesen. Og... det kan du hvis du vil. Fredrik? Ja? Du vet hva vi er i nå? Ja, vi er i... fangekammer, er det ikke sånn dødskammer, er det ikke det kalles? Vi er en dungeon. En dungeon? Mhm. It's freaking crazy. Hvor er nearby?
Altså, her er jo masse. Vi må åpne dem her gatesen, men vi må bare fortsette til vi finner en spake. Herregud, alle de her portene er jo stengt. Hvor langt inn er det her da? Jeg plukket opp en sånn runestein i sted. Gjorde du det? Sånn, jeg kaller det runestein, for jeg vet ikke hva det er, men... Ja, men da var... Åh, oh, shit, ass! Ja, her skal jeg legge et eller annet. Vent! Før du legger den der, det er her også. Her er det. Det er den jeg skal legge ned. Ok, vi må finne... Da må vi finne en til. Tror jeg. What the heck? Ja, de tre, det er tre gatesene her vi skal komme oss gjennom, skjønner du. Og dere her er nøkla. Hvor fant du den? Den lå på bordet ved siden av... Å, stemme. Å, herregud. Men... Hei, nå åpnet det seg her. Åja, det gjorde det? Ok. Nice. Hei, Cornelia. Så koselig at du er her. Ah, det er labyrinten! Åh, nei! Nå er vi i labyrint. Jeg liker ikke! Ok. Nei! Vi er tilbake i labyrinten. Jeg følger etter deg, altså. Jeg vet ikke hvor det er. Jeg er veldig forvirret nå. Jeg bare vandrer. Du kan ta pokémon, det kommer til å komme an og følge etter oss inn i her, da. Tror du det? Hvor er du? Oh my god, Chris er in the chat. Hey baby. Husker du Labyrinthine? Vi spilte jo bare første kapittel, Chris, men jeg og Fireburger har kommet oss ganske mye lenger. Oi, jeg går langt ned. Jeg merket ikke engang at du var nedover bakke. Det er masse bein her, Fredrik. Bein? Åh, æsj. Åh, herregud. Æsj! Vi går på bein! Ja, det er jævlig lyd. Æsj! Det knir... Æsj! Grusom lyd. Hysj! Ikke gå! Ikke gå! Ok, det, her er lyden her. Ikke gå! Det er garantert tiltrekket seg monster. Mm-hmm. Garantert. Men det går ikke å unngå, eller? Nei, det gjør jo ikke, vet du. Så hvis vi hører monsteret, så har vi bare nødt til å stå stille, tror jeg. Herregud, jeg føler jeg bare springer evigheten. Hvordan skal vi klare alt det? Det er jo... Det tar jo aldri slutt, denne labyrinten. Det er noe lys her. Hva er det, Victor? Fredrik! Ja? Fredrik! Han er her! Fredrik! Ja, jumpscare-spillet, Chris! Sunniva, velkommen! Nok en katt i esken! Velkommen, godt å se deg, I love you! Det er kjempe-creepy! Det er kjempe-creepy her! Det svære rommet her er det garantert med en løper rett bort, jeg har det, altså. Det er en... Arr! Oi! Det er en nøkkel her også! Ja, jeg tar den. Fuck, jeg fant frem dette her, du gikk rett på, jo. Æsj! Åh, det knirker sånn her. Æsj, det knekka meg. Åh, det her var jævlig, ass. Æsj, det er lyd, det er helt forferdelig. Takk ja, for tre, ja, tre. Ok, da må vi tilbake da, og putte den i den andre, eller? Ja. Ja. Tror du vi klarer å... Hei, Sunniva! Jeg vet ikke om vi klarer det, det er litt som problemet. Hvor kom vi fra? Vi kom fra her. Her er venstre. Å nei! Shhh! Å, herregud! Morra deres, det er en proper så jævlig. Å, herregud! Oi, det vi kan gjøre her, så bruker vi den der stikken. Å, det kan vi jo for å legge et spor, hvorfor tenkte vi ikke på det? Du kunne jo lagt igjen som breadcrumbs, ja, som Hans og Grete. Ja. Vi kunne jo være Hans og... Ja, det er det de skulle brukes til. Jeg tenkte at det var sånn der prosjekket til... ja, tingene fikk jo sånn shit, ja. Chris er redd, han nå. Kom, bra, følg meg! Følg meg! Åh, vent litt. Ikke følg meg. Jo, følg meg. Her er veien opp. Eller, nei. Jeg følte at... Åh, herregud, jeg ble helt forvirret av denne labyrinten. Lillegull. Les meldingen til Lillegull. Nå som alle tre er her, Victor, skal ikke Chris starte i blodhevn som barnet til deg og Fredrik? Nei, det tror jeg ikke. Fredrik, ikke gå frem.
Altså, pumpa mi, den. Her går oppover. Åh, ja. Åh, herregud. Endelig. ASMR på its best level, sier El. Ja, det var litt ASMR å gå på det ekle beina. Hva er det der? Hæ? Hva er det? What the heck? What the heck? Venstre nå? Nei. Her skal vi ta oss til. Her. Og så bare følger vi hele veien nesten. Og så kommer vi hit, og så er jeg til venstre igjen. Her! Å, herregud, ja. Åh, takk Gud. Nice. Ok. Det der, det var ikke grunnisk å få til. Ikke pokker, ass. Åh, sheesh. Holy shit, mate. En alt, herregud. Det er en dør til her oppe. Det var flere som åpnet seg. Åh, det var det vi kom fra. Den døra. Ok, da kan vi trykke ned den her. Ja. Sånn. Åh. Ok. Da gikk den ned. Og så, da har ikke åpnet seg noe her ennå. Ja, det er ASMR når Chris join. Åh, jeg åpnet seg på andre siden. Nei, her, ass. Åh, fy flate. Da er det modig use, folkens. Da er det bare for medlemmer å bruke modig use emoji. Jeg må ha sangen ferdig, Nora. Ja, ah, der er de, vet du. Der kommer modius emojien. Bruk ikke headsetet, nei, Chris, så du slipper å... så du slipper å få det. Det knirkingen var faktisk skikkelig ekkelt i headsetet. Sant, Fredrik? Ja, det var helt jævlig. Helt ferdig. Herregud, tenk, klokka er 9:30, og så er det fortsatt 130 stykker her. Det er koselig. Oh, Charles, I brought you another little friend. Try not to destroy this one. Æsj! Har hun laget monster, hun er dama? Ja, det er på større. Charles? Her var det en uendelig gang. Hoi! Oi! Oh, her var det veldig lyst. Æsj! Han var jo... Hæ! Det er en fyr der! Det er en fyr der! Det er en fyr som går der! Det er en fyr som går der! Hva? Skal du lyse? Fredrik, det er en fyr som går der! Jeg så det. Nei! Jeg tok den! Fredrik! Ja, hadde jeg han gjort da? Nei! Han er oppe fortsatt. Jeg sniker meg inn på han. Ikke sånn. Hva skal jeg gjøre? Jeg er støkk nede her. Jeg kommer ikke meg opp igjen. Det er et skjellet. Å, herregud, det er Big Boy! Det er Big Boy! Hvor skal jeg komme? Det er Big Pig Boy! Big boy, Chris. Det er big boy. Hvor skal jeg gå? Jeg mistet Fredrik. Folkens, jeg mistet Fredrik. Til the big pig boy. Big pig boy. Big pig boy. Big boy. Big pig boy. Lille gull. Hvor er jeg? Nå går jeg bare en uendelig gang, og jeg føler jeg bare går lenger bort ifra Fredrik. Æsj! Natta, Linnea! Så koselig at du har vært her til nå. Fredrik? Nei! Hvor er jeg? Fredrik? Nei. Nesten 300 likes, så koselig. Takk til alle sammen. Fredrik er død. Det er bare meg og deg nå, Victor. Chris. Det er bare meg og deg nå. Ja, Chris. Det er godt at jeg får litt støtte av dere nå her i chatten, fordi akkurat nå aner ikke jeg hva jeg holder på med. Jeg må finne noe. Æsj, det er bein igjen. Hvor er Fredrik? Skru av flashlight.
Skru av flashlight. Skal jeg skru av flashlight? Ok. Big boy. Hvordan kommer jeg meg over der da? Jeg føler jo at det er noe inni her, i det rommet her, som han garder, som han beskytter. Hvorfor ble jeg splittet opp med Fredrik? Jeg skulle aldri ha dutt inn det der. Ja, det er Big Boy som kommer på besøk i Dream. Hjelp, ja. Ja, Isak, jeg har fått brunt hår igjen, eller mørkt, eller, ja, noe. Big Boy. Anna, velkommen så mye til oss kattene i eska. Nok en katt i eska, og vi... Takk for at du er medlem. Katt i eske emoji til, for å velkomme Anna. Mens jeg prøver å... Skjer dere noen ting? Jeg ser liksom ikke hva. Det må være noe her. Der! Blinket det noe der? I der? Så dere det? Eller var det bare? Der er det nå! Der og der! Folkens, det er bare så vanskelig å... det koster 9 kroner i måneden å være medlem. 9 kroner. Og fordelen da er at folk spør hva fordelen er, og det er at det skjer dere bedre i chatten, og man får emojis, og ja, og så får vi se om jeg får utviklet medlemskapet etter hvert. Hvor er Fredrik? Kan du gå over på Fredrik sin stream? Å, herregud! Dritmange jo! Nei, det er her. Ok, nå. Du kødder med meg, jeg skal dit, det er noe der, se det blinker noe der, det er dit jeg skal. Big Boy kommer for å ta deg, lille gård. Mia, er han i huset? Er farbror i huset? Jeg tror ikke de ser meg, eller? Big Boy trenger mat. Det er to her, liksom. Hva er det Fredrik holder på med? Det virker som at Fredrik har det veldig chill. Mens jeg jobber med to Big Boys her. Du kødder med meg. Jeg skal ha den tingen der. Tror dere jeg rekker å ta den? Jeg tar den. Jeg tok den. Blindvei? Nei, det er ikke feil vei. Folkens. Fredrik tuller rundt. Kondolerer Roger. Hva er Roger? Rufsemia, velkommen til kattene i eskene. Katt i eske emoji til Rufsemia. A player just died. Fredrik død. Tror dere Fredrik ble drept av Big Pig Boy? Jeg tror ikke skjelettene kan se. Nei, jeg tror du har rett, Vexir. Rumpa di ser tung ut. Farbror kan sikkert holde den for deg. Fy flate. Ble farbror drept av Big Pig Boy? Jeg har på følelse at det er det han ble drept av.
for farbror død. Ok, men hvordan nøkkel fikk jeg tak i nå? Find five keys. Ok, vi har funnet 2 av 5 nøkler, og vi skal dra i 3 spaker. Ja, ok, men altså... Vi har ikke funnet spakene. Ja, Big Boy er farlig. Er noen som fant... Er noen som vet... Fredrik døde av Big Boy. Ja, ikke sant? Han gjorde det, ja. Men, han må finne... Altså, vi er splittet nå, liksom. Hvordan skal vi... Big Pig Boy. Hæ? Insert 5 keys. Har jeg funnet det stedet vi skal... Har jeg funnet det stedet vi skal putte i nøkkelen? Eller... Ah! Ja! Jeg fikk åpnet... En! Eller... Ok, jeg har puttet i 2 nøkler. 2 av 5 nøkler. Yay, Maren er tilbake! Ha det bra, Norwegian Gamer. Koselig at du var her. Farbror despawna? Hæ? Her er det, Anna. Er farbror i en steinlabyrint? Ok. Jeg har i hvert fall funnet hvor vi skal sette inn nøklene. Det er jo greit. Men da må jeg finne... Nå må jeg finne Fredrik. Farbror surrer rundt. Leiter han etter meg, eller hva skjer? Hei! Her så ikke lovende ut. Ok, folkens. Hva skal jeg gjøre? Skal jeg hoppe ned her? Skal jeg hoppe ned her? Eller skal jeg gå tilbake og finne en annen vei? Hopp ned. Gå tilbake. Jump, sier Gunnar. Victor jobber, Fredrik surrer rundt. Hopp, hopp. Alle sier hopp. Her. Ok, da. Risk, hopp. Greit, jeg hopper. Å, fy flate. Her er deres feil. Det er Big Pig Boy. Det er Big Pig Boy. Nei, det er Big Pig Boy. Det er deres feil, og dere sa jeg skal hoppe. Det er Big Pig Boy. Det er Big Pig Boy. Det er Big Pig Boy, og det er deres feil. Astrid sa snu, ja. Det er jo bare en vei! Nei, jeg vil ikke gå. Ja, dere burde si sorry. Big Pig Boy kommer for å ta deg igjen. Store grisegutta. Ok, jeg må... Ok. Big Pig Boy. Ok. Big Pig Boy. Vi klarer det her. Jeg har trua på oss. Vi finner Fredrik. Herregud, hvor stort er det her? Fredrik, og jeg burde ha hørt hverandre. Fredrik? Hvor skal jeg gå? Høyre, venstre, frem. Chris, du drar fordi du er redd, du. Du tør ikke å være her. Jeg vet det. Jeg husker når du spilte Labyrinth sist. Takk, Chris. Frem, høyre, venstre. Livet, sier frem. Ok, livet. Jeg gjør sånn som du sier. Ja. Yeah. Sånn som Ariana Grande ville ha sagt. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Så dumt. Hva er lyden her? Ja. Yeah. Fredrik, sær, hvor er han? Høyre? Ja. Her er det noen lys. Fredrik? Fredrik? Hæ? Fredrik is long gone. Ja, Maren! Jeg har ikke sett Fredrik på dritlegg. Jeg har funnet en ny nøkkel. Ja,
en ny nøkkel. Ok, en ny nøkkel. Det betyr at vi mangler bare to nøkler til. To nøkler til, og så må vi gå tilbake, eller vi kan jo ikke gå tilbake dit vi kom fra, fordi vi hoppet ned. Vi må ha to nøkler til. Er det en her? Den her! Ja! Åh, ok. Da mangler vi en nøkkel. Og så er vi der. Ole Jakob Kloplo, velkommen! Ja, takk for at du er medlem. Velkommen til oss. En ny katt i eska. Og flere crazy cat people. Det er hyggelig at vi er mange crazy cat people. Si velkommen alle sammen, og ikke minst, gi inn en katt i eske velkommen. Hva betyr de her merkene? Burde jeg... Æsj! Nei, alt er bein! Nå er det ASMR-tid igjen, folkens. Hører dere latteren her? Hører dere latter her? Hvor er Fredrik? Hvor stort er det her? Kan noen se på Fredriks stream og fortelle meg hvordan det ser ut? Han leter etter deg. Ja, jeg leter etter han også. Han er nede der dere plasserte nøkler, er det sant? Herregud, jeg fikk så frysninger. Å, herregud. Å, herregud, det trodde jeg var done for. Og jeg har to nøkler. Bye, Hedda. Fuck, puste. Redd Fredrik. Ja, Bolkeboy, jeg har lyst til å redde Fredrik. Jeg aner ikke hvor han er. ASMR-tid. Fredrik venter med nøklene, men jeg vet ikke hvordan jeg kommer meg til nøklene. Big Pig Boy? Å, herregud, kommer vi til Big Pig Boy igjen nå? Big Pig Boy! Si til han at han kan ikke gå og vente på meg opp med nøklene. Han er nødt til å finne nøklene. Hvordan ble egentlig deg og Fredrik splittet? Vi ble splittet med at jeg datt ned et sted, og så følte han ikke etter meg. Æsj! Å herregud, det er så disgusting her. Jeg er med nøklene. Hakke lyd. Hæ? Hakke lyd? Hva mener du med det? Farbror, hva mener du med hakke lyd? Åja, hører ikke streamen min, ja. Den er grei. Men du må... Fredrik må leite etter flere nøkler. Vi mangler jo nøkler. Ok, det er ingen her akkurat nå. Men, er det noen nøkler her? Noen flere nøkler her? Nei. Nei, det var jo her jeg var i stad. Og hentet nøklene her. Men, det her er jo veien til nøklene. Big Pig Boy. David! Halla, David! Så koselig at du er her! Men her er veien til nøklene. Stemmer? Var ikke det? Fredrik har en nøkkel. Nei, han har jo ikke det, fordi... Jeg har jo funnet fire nøkler.
Og det står at vi har funnet 4 nøkler til sammen, og ikke 5. Han har en nøkkel bare fordi at jeg har en nøkkel. Vi deler inventory. Big pig boy. Å nei, han er her! Han er jo... Å nei, det var skjellett. Det var et skjellett, og det var et så sabla skjellett. Det nekta. Nei. Ikke konsent. Hvor er Fredrik? Han sitter og chiller med nøklene mens jeg springer rundt. Det er ikke rettferdig. Nei. Victor løper for livet, og Fredrik synger nattasang. Du kødder med meg. Fredrik sitter seriøst opp med nøklene og synger nattasang. Å fy flate. Ok, vi klarte det. Aquify! Velkommen! Så koselig, godt å se deg, medlemskap. Mwah. Love you! Velkommen til Aquify! Send en katt i boks til Aquify. Leon Boy Villa her. Midt i nattasang! Ja, men det er flott! Jeg har ikke tørt dere dritt der! Jeg har blitt håndt av monster! Fredrik, nå har jeg sprunget rundt som en gærning. Jeg har blitt jaget av et skjelett som seriøst prøvde å forgripe seg på meg. Han jaget meg en evighet. Og du står her og synger nattasang, mens jeg henter alle nøklene! Ja, jeg tenkte det er greit å la de som er litt tøffe gå og hente nøkler. Jeg innrømmer det nå, at jeg er ikke så tøff. Åh, herregud. Ja, jeg får gjøre det her da. Ok. Hei, Arjen. Ok, vi mangler én nøkkel, skjønner du? Og hvis du, og hvis du bare hadde gått ut og letet etter nøkler, jeg har funnet 4 nøkler, og du har funnet 0! Ja, men jeg har jo prøvd med den dabba-verden! Ja, men det var en gang. Du har dabba én gang! Ja, men det er jammet av spøkelser! Du er bare så pinglått! Ja, det er helt riktig. Men det er jo bare 2 veier ut herfra! Ja! Så vi må jo... Okay. Det er håpløst å finne den siste plassen! Og jeg må gå og legge meg nå! Nei, men det er 10... Hæ? Det er ti nøkler rundt her, og vi trenger bare 5, så det er liksom 6 nøkler til ute her. Ok. Men skal vi gå sammen? Ja, vi kan gå sammen. Ja, jeg tør ikke å gå alene, jeg. Mm. Det må være kjapp, jeg må ligge på start. Klokka er 9:50? Jeg står opp klokka 5 om morgenen. Hvorfor det? For å dra på jobb. Oi! Gå ned, hopp ned. Ja, det er tøff, jeg skjønner. Nei, det er Victor! Jævla kønt, ass! Slemme jævel. Fredrik? Nei. Fredrik, jeg kødda bare. Nei. Fredrik? Serr, hvorfor spurte han? Fredrik? Mm-mm. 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 Mm-mm.
Big Pig Boy. Big Pig Boy. Fredrik, seriøst. Kan noen se hvor det er? Hæ? Han fant en nøkkel. Han fant en nøkkel. Ja, ja, han fant en nøkkel. Alvin. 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 Han fant den siste nøkkelen. Alvin. Alvin? Ah. Ah, modig hus, ja. Han er i et mørkt rom. Han er på vei tilbake. Drikk litt modig hus, vet du. Hei, jeg fant en nøkkel til. Nå har vi seks nøkler. Vi trenger ikke seks nøkler, da, men... Hei! Her er en spake inni! Vi skal jo dra i tre spaker også, og den er inni her! Hvordan kommer vi oss inn i det? I gangen. Jeg er her igjen. Tusen takk for det, Cornelia. Tiggelina. Dere er så flinke til å holde sammen. Ja, ikke sant? Veldig. Er noen som... Har dere sett hvor den er? Er noen som... En i et mørkt rom. Hvor er han? Hvordan ser det ut rundt han nå? Eilef, hvordan ser det ut da? Arara mina, arara mia. Fredrik? Det er ikke Fredrik! Det er Big Pig Boy! Tonje her! Tonje! Big Pig Boy. Big Pig Boy. Big Pig Boy. Big Pig Boy. Tonje, beskytt meg. Jeg kom meg bort fra Big Pig Boy. Men hvor er jeg fra? Ok, nå er jeg på rett vei. Jeg må bare... Fun fact forresten, folkens, er noen av dere som har sett når jeg og Tonje spiller Into the Backrooms? I så fall, jeg og Tonje skal ha livestream neste uke i lag, der vi fortsetter på Into the Backrooms. Om folk har lyst til å se det neste uke. Yay! We stream! Det blir gøy. Han går på bein. Tomimabo. Jeg har skjønt litt hvor vi... Nå er jeg snart tilbake til nøklene. Si til han at jeg er tilbake med nøklene. Så nå putter jeg i den siste nøkkelen. Ja, jeg klarte det! Eller vi klarte det. Fredrik fant den nøkkelen faktisk. Eller jeg også fant en nøkkel til, men... Hvilken tid og dag... Når var jeg igjen vi sa... Tonje, var det onsdag? Yay, så koselig akwifi! Var det onsdag vi sa, Tonje? Ja, det var onsdag, tror jeg. Nå kan vi begynne å dra i spaka. Hæ? Oi! Og så må vi skynde oss og gjøre det på tid. This is the third time I've been here to pull this damn lever, only to have the fire gate shut in... herregud! Så vi har tid på oss?
Si at han skal finne en spake. Å, herregud, herre her er dritt, da. Ok, nå må jeg skynde meg til det andre stedet. Husker dere hvor jeg så den andre spaka? Jeg husker ikke helt hvor jeg så den. Så vi må springe, altså. Vi må bare springe, og bare håpe på det beste. For jeg har dratt i spaka, og så åpner den seg til en andre spake. Og så må vi rekke tre stykk, da. Tre spaker skal vi rekke på den måten. Men jeg vet ikke hvor den andre spaka. Hei, var ikke det her? Herregud, hvis det var her. Var det her? Nei. Nei, det kan ikke ha vært her. Det var det. Jeg vet ikke om jeg snakker. Nei! Farbror død. Farbror død, da. Få se fienden. Ja, vi får se om fienden begynner å jakte på meg, eller ikke. Nå må jeg sikkert ha brukt alt for lang tid. Han døde med vilje. Nei, jorden. Det er kjipt. Det er dårlig gjort. Hei! Hei, hva er det her? Hei, her er det jo også en... Nå er jeg veldig forvirret her. Dere var veldig forvirrende. Hei! Hæ? Her er også en spake. Men det var ikke den spaken jeg skulle til nå. Jeg skulle på den andre spaken. Først nå ser farbror at dere har et visst antall liv. Herregud. Farbror, altså. Altså, det her er en labyrint. Det er jo bare... dritvanskelig, jo. Det er jo sånne symboler rundt overalt. Det stemmer. Her er kanskje den andre. Nei, nå er jeg nede på her igjen. Det var oppå der, var ikke det? Men jeg kommer ikke bare oppå der. Kan relatere til farbror. Ja, det kan du ta det. Å, herregud. God natt, Andrine. Ja, the game is not named Labyrinthine for nothing. Så sant. Ok, kanskje... Ok, vi rakk garantert ikke den der hurtigreia. Så da kan vi prøve å løse den her i stedet. Eller... Skal vi... Jeg skjønner liksom ikke helt hva... Jeg føler at vi skal lage en sånn... En sånn... Sånn, ja? De må koble sammen, kanskje. Jeg vet ikke hva jeg holder på med her, folkens. Jeg prøver bare å se om det er noen mønster i det her på en slags måte. Inn der med gittere. Hæ? Det er et symbol. Hva sa du? Det er et symbol rett foran deg. Inn der gittere. Ja, det er det jo. Det er det symbolet. Oi, hva? Nå var tida brukt opp, sikkert. Så derfor så ble det null levers pulled, fordi den leveren. Hva er det mønstret der, da? Nei. Smash. Her er det også noe. Det mønstret der, en sånn pil opp til høyre. Det er ingen av de her mønstrene. Fredrik er fanget. Hvor da, Bulkedog? Nei, det her gir ikke mening. Dere har kommet så langt, da. Ja, sant, Cornelia. Vi har jo kommet et stykke. Jeg bare skjønner ikke hvor jeg skal videre. Og så vil jeg ha med Fredrik.
Kan noen si hvor Fredrik er? Han er fanget mellom to big boys. Da er han nedi der. Han er et veldig mørkt rom. Jeg føler alltid dere bare sier han er et mørkt rom. Er Aiden i et... Er han liksom nedi der det var masse sånn skjeletter nedi det krypten med de rare gjærene? Eller er han det... Det er det bare masse ganger, altså. Jeg må jo bare springe og prøve å finne. Fredrik? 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 Nå er vi her igjen, og da kan vi veien i hvert fall til... Da kan vi veien til... nøklene. Og da kommer vi til den der andre spaka igjen, så da kan vi dra i den igjen, og så kan vi se hva som skjer. Oi. Nå går han. Hæ? Han er der han dere la nøklene. Hæ, er han der? Og blir bare forvirret, jeg. Jeg er også veldig forvirret akkurat nå, Tigelina. Og akkurat nå har vi kommet til et veldig vanskelig sted. Han surrer i en svingete gang med grinn og røde glødende greier. Der er hva i stad? Ok, her er jo spaken. Og det er jo et annet mønster her enn der det var i stad. Sånn, da har vi trekt i en spake. Og nå står det en spake der, og med en gang det blir objektiv og det blir null spake igjen, så må det starte på nytt, liksom. Så, kanskje vi skal prøve andre veien nå, da. Vi prøver andre veien nå. Der du lurte han ned. Hæ? Tror du var der i stad? Hva er det? Men da burde jeg hørt den. Fredrik? Fredrik? Han er ikke i kjelleren, han er opp. Ok, da må jeg komme meg opp da. Herregud, det her er... Jeg blir gæren av det her stedet. Men skjelettene har vi ristet av oss da. Du burde ikke gå noe sted. Hvorfor ikke, Ole Jakob? Mener du at det er lettere for oss å finne hverandre om en av oss står stille? Men jeg... Ha det, Sunniva. Takk for at du var her. Jeg prøver å gå her, jeg. Nå skjønner jeg hvordan det henger sammen. For nå kommer vi til beinstedet. Victor, du ødela alt i den dumme planken min. Nei, nå død. Seriøst, farbror igjen. Jeg ødela jo ikke, fordi jeg skulle jo... Men han sprang jo så fort etterpå. Her! Er ikke det her i nærheten der det var... Der den var, den spaka? Han går på knoklene. Var ikke her spaka var? Inn en av... Var ikke i nærheten her? Jeg føler at det var i nærheten her. Ja. Hæ? Det var ikke her. Fredrik er død. Nå ser alt likt ut, ja, men jeg var sikker på at den der var her et sted. Her. Den var jo her et sted. Jeg lover den var det. Jeg husker at den var det. Det her høres ikke bra ut!
Big pig boy. Hei, baby. How you? Da var du, eller? Nei, nei. Eller, jo. Jeg ble seriøst overfalt av en stor grisegutt. Så... Og en stor grisegutt, ja. Ja, og det var ikke... Det var ikke deg, dessverre. Nei. Sånn er det. Sånn er det. Hvor skal vi igjen? Det er noe som spaker rundt omkring. Du fer jo ikke å leite engang. Jeg har gjort det. Jeg har ikke gjort det. Hvorfor er du her, da? Jeg skal vente litt i andre enden, og så står jeg her litt, og så... Ja, nå har jeg aldri satt en skvelte på deg, da. Han får blom litt, da, så må vi finne vei, ja. Altså, det er sånn spaker rundt omkring, men det er ganske vanskelig. Ja, for det tviler jeg ikke på. Jeg vet ikke hva som ser ut i gang. Du har døvet en del gang. To. Nei, tre. Ja, det var tre med vilje, ja, da. Med vilje? To med vilje. Jo, for jeg var så jævla ute og syklet at jeg visste ikke hvor jeg var i det hele tatt, så jeg bare løp på to stykker nå. Du, da. Mm. Du. Ja. Altså, jeg har masse liv, ikke? Masse liv. Men hvor skal vi? Vi deler... Du vet at vi deler livet, han, sant? Ja, I know. Ja. Du er jo pro i det der, så det... Men jeg ble jo tatt, da, av grisegutten. Men, ja, trodde meg, jeg trodde det var deg. Oi, det er vel ned til høyre her da. Oi, altså, vi kommer helt tilbake hit. Nei, rett frem, mener jeg. Herregud, det er jo ikke ned til høyre. Så vi kommer tilbake helt til starten når vi dør. Mm. Det er ikke rart at du har slettet. Men du har gått rett frem hver gang etter det, eller? Ja, jeg var i sted, så var jeg helt i andre enden. Så ikke ned til høyre når jeg snudde meg. Og til venstre, og fant et sånt svært, bibliotek, eller noe greier. Ah. Men du vet at... Nå finner du et par nøkler, da. Men det hjelper ikke noe dritt. Jo, du fant i hvert fall... Den siste nøkkelen fant du jo, så det var bra jobba. Ja. Men du vet... Du vet at når jeg kødda med deg, og du hoppa ned... Jeg kom jo rett etter deg, men da hadde du spurte av gårde. Ja, for her er det ikke dritt. Nei, det var jo... Åja, nei! Åh, da var du jo ned her, da. Jeg glemte det. Jeg trodde det var... Fordi vi skal ta... Hver gang vi drar i de spakene, så åpner jo der han der seg. Ja, og den porten der er... Så, åja, så det betyr jo faktisk at den tids... den tid-greia, det er den siste vi må dra i. Vi må dra i de to andre først, og så kan vi dra i den tids-greia. Fordi den tids-greia, da har vi tid på oss på å komme oss ut før den stenger igjen. Holy shit. Mhm. Hei, blomsten! Jeg og Firebrus bare labyrinthine og prøver å komme oss ut av skumle labyrinter. Helt jævlig. Ja, det er ganske jævlig. Hvor mange timer søvn trenger du for å fungere du, Fredrik? Nei, fem. Fem? Fem, sikkert. Ja, jeg bør jo helst ha sju, da, men fem er liksom absolutt minimum. Ja. Okay. Er det ned her, eller? Nei, vi hopper ikke ned der med en gang. Fordi... Jeg tror vi går dit etterpå. Men det var godt å finne deg igjen. Jeg kødda jo bare med deg. Hvorfor sprang du så fort? Jeg trodde du bare stakk og venter deg navn, eller ikke navn meg. Nei, herregud. Jeg kødda jo bare når vi endelig hadde funnet hverandre, og så mistet vi hverandre igjen. De fader. Hvor vil du gå? Jeg følger deg. Jeg vet ikke. Du kan med veien, hør du ikke det? Du vil bare at jeg skal gå frem sånn at du kan se på ræva mi, du. Ja, ikke liksom når jeg blir kjøresjuk. Hører du latteren her, eller? Ja. Oi. Veldig creepy. Ja, her er det noe greier sånn. Hørte du det? Jeg hørte en grisegutt. Åh, det gjør jeg også, ja. En nøkkel der også, jo. Ja. Åh, nå må vi være forsiktig. Ja. Da må vi være forsiktige, for her må vi prøve å finne ut av det pøsslet her. Ja, for her er det noe greier. What
the heck, Mike? Ja. Ok, vi må bare se hva som er... Jeg skjønner. ...signal som er gjennom døra. Er det den der, kanskje, som skal... Som... Er det den der som er... ...riktig mønster, eller? Jeg forstår ikke. Ja, den kanskje. Er det den? Så opp og høyre der. Kanskje. Opp og høyre, ja. Og jeg tror jeg kanskje skjønner, for hvis vi kopierer den her, og den er bare opp, hvis det var riktig. Ja, bare opp, ja. Og så er den nederste er den, opp, høyre og venstre. Nederste er... Åja, opp, høyre og venstre. Ok, da tar vi det på den her. Nå har jeg gjort det på... Men... Nei, var det ned, høyre og venstre? Det var... Er den opp, ja? Men er det det samme på alle? Nei, det går ikke. Se på den siste her. Oi, her, her kan du gå gjennom. Ja, men jeg tror ikke... Lille Gull hører Big Pig Boy, og det gjør jeg også. Kanskje det er på alle tre? Det samme? Nei, jeg tror det er mønstre... Nei, vi må se på mønstre i midten. Ja, og det er den her. Så nå har vi kopiert den, som er den der. Å, god natt, bulky dog. Det er litt mønster på de i midten. Det var det fanget på alle, da, men det var ikke... Men, fordi det er den her som vi har satt som er lik den til høyre, den her helt til venstre her. Så den har vi fiksa, men... de andre... Hvor er de andre greiene, da? Det var ett sånn mønster som var på gulvet som man kunne følge. What the heck? Ok, så da har vi fiksa den ene riktig i hvert fall. Kanskje vi skal gå videre og se om vi... Hæ? Hvor jævlig mye støy! Jeg tror det nærmer seg en fyren. Ok, da går vi... Da har vi gjort den her riktig i hvert fall. Da går vi videre og leter etter de andre mønstrene, ok? Ja. Gå innom der, da. Ja. Pass på. Big Pig Boy er farlig. Nei, her trenger... Ah, her er nøkkelgrann, ja. Ja. Og den jo hadde et mønster på seg. Men jeg husker ikke om det var riktig mønster. Nå kommer den. Åh, spring, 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 spring! Spring, spring! Følg meg! Jeg kan veien. Han er rett bak deg. Han er rett bak deg. Du må bare spring. Åh, fy flate. Åh! Spring! Nei! Nei, nei, jeg sprang feil vei. Spring rundt. Jeg løper rundt igjen, jeg. Ja, gjør det. Og så spring rett frem. Og så der, ja. Ja, riktig, riktig. Bra, bra, bra. Nei, var det ikke her? Nei, det var ikke her. Rett frem. Og så her. Ja. Å, herregud, da er jeg rett bak oss. Bare spring. Skitt på en fritt, mamma! Åh, bra jobba! Steik, ass! Herregud, tenk at vi er 117 som skjer på, og klokka er snart 10:30. Men nå er det oppe her, da! Ja! Hvorfor? Jo, fordi jeg åpnet her, men her er et nytt mønster, ikke sant? Et nytt mønster. Ser du den her S-en? Var det på en av de andre der? Den S-en her? Ja, det kan hende. Ok, for da må vi dra i den her, og så må vi komme oss tilbake dit. Fy faen, kødder du litt. Ok, da må vi komme oss tilbake der vi var i stad. Ja. Skal vi løpe den veien? Nei, hvordan er det skal løpe da? Denne veien? Den her? Jeg husker ikke helt om jeg husker veien fra her. Dere har vært live i litt over 3 timer. Å, en det, Fredrik. Nå, kis. Herregemeni. Ok. Så lenge vi er sammen, så klarer vi det her. Hva da med, foretrekker Victor med brunt eller grått hår? Jeg synes det der, når du hadde det jævlig grå, var jævlig kult. Det knallgrå. Det var kult, men du kledde jo faen meg brunt da, vet du. Er høyre her? Nei. Takk. Er ikke det her? Nei. Å, dette er den der doomsday-shitten her jeg var sist. Men her kan jeg veien tilbake. Her kan jeg veien tilbake. Ja, jeg skal bare se om... Ja, jeg kjenner. Ikke spring fra meg.
her. Ja, jeg er ute igjen. Men så du liker meg mest blond, du, eller? Nei, jeg synes det var jævla kul, Brutto, ja. Jo, takk. Her har vi bond, og så var det ned til venstre, eller høyre her nå. Nei, det var, ja. Nei, det var her. Ja, ned til venstre nå. Min jævla her også. Å, fy fader, ass. Oi, ok. Så er det helt i motsatt, opposite direction, hjørnet. Ja. Og så sprang vi... Sprang vi her? Ja, og så helt i motsatt hjørne. Bort på her? Ja. Men ja. Faen, dette her er ikke lett, ass! Nei, den er faktisk drivvanskelig her. Er du sikker på at det var her? Du er min største fan ever. Er du min, er jeg din største fan? Horslig. Er vi sikker på at det var her? Ja, her er det. Her er det. Ok, men var det noen av dem her som var mønstre? Nei. Jeg tror det... Nei, jeg tror det er en annen... Fordi det er en annen dørse. Det er en annen dørse. Fordi jeg fant en annen spake bak en sånn metalldør, og det er sikkert den vi åpnet. Og det er den vi må dra i, tror jeg. Men jeg vet ikke hvor den er. Farsken. Farsken. Men den er fortsatt... Det er fortsatt dratt i, da. Så... Åh, oh, det er... Hei! Her er det! Oi. Her er det en! Husk på det her mønstret her! Det er en av de andre løsningene der. Det ser ut som en sitter i fosterstilling. Ja. Høyre, opp og ned, og høyre og venstre. Høyre, opp, ned, høyre og venstre. Og kanskje nedover også, det vet vi ikke, for vi ser ikke den nærmeste. Ok. Så... Ok, da må vi springe tilbake igjen da. Ok, da betyr det at vi finner dem der i nærmeste... Fredrik, husker du det? Jeg har tatt bildene ned. Å, oh, bra. Var det rett frem, eller hva pokeren var da? Jeg tror det var det, altså. Var det? Nei, jeg er ganske sikker, jeg er ganske sikker. Nei, ikke noe. Nei, jeg tror ikke det var det, så. Farske når vi roter oss bort igjen. Ha det, the cat girl! Det må jo være her. Jeg tror vi kom ifra en høyre, en av de høyrene her. Nei, ikke opp her. Nei, ikke her. Nei, da er det stengt. What the heck? Prøv å gå inn her. Nei, her da. Her er veldig forvirrende, ass. Hæ? Åja, der lukker. Ja, her er det tilbake. Og det var den i fosterstilling. Ja, men ingen av de her er i fosterstilling. Jo, det er den her, sjø. Det er den her. Ja, den ja. Den ja. Opp. Den her er jo ikke sånn. Her, er du sikker? Ja, den her har jeg ikke opp i det hele tatt. What the heck? Vet du hva dette er, ass? Jo, jeg tror den hadde... Kanskje den bare var opp ned? Kanskje var opp ned? Den sto opp ned! Ja, det er den! Ja, det er den! Den er en ned, rett ned her nå. Nei, den var ikke den heller. Har du kastet den mange ganger? What? Nei. Martine Nordnes! Tusen takk for med dem! Mwah. Love you! Men er vi sikre på at det var bare rett opp og... Ja. Jeg har bildene rett foran meg. Ja, men det må jo være noe sånn, da. Men hvordan ligger den i fosterstilling på det bildet ditt? Den ligger opp sånn som noen er på bildet på steinen der. Sånn der? Ja. Ja, men da må vi jo... Nei, den ligger opp ned. Den ligger opp ned. Ja, ikke sant. Og da... Men ligger den opp ned, eller ligger den en til høyre? Eller en til venstre? Nei. Nei, skal vi se. Nei, glem det. Den ligger en til høyre. Ja. Der? Ja. Ja, der, ja. Ok. Sånn, og... Den. Ja, det må være den, for ja. Det er ikke noen andre som er lik. Nei. Og da mangler vi bare den her. Helt til høyre. Og det betyr at den må vi finne et sted også. Skal vi gå her, da? Følg skjelettene her. Og ja, se om det leder oss til et annet...
et annet sted. Fy faen, ass. Jeg er tydeligvis kjent for å ødelegge døgnrytmen til folk. Ja, det har jeg vært også. Nei, ja. Nei, å, nei, her nede igjen, ja. Nei, det trenger vi ikke. Det gjør vi ikke. Høyre opp ned, venstre og høyre. Emma Ridola sa... Emma Ridola prøvde å hjelpe oss der. Jeg er tilbake igjen her. Skal vi prøve å gå videre? Tusen her, takk for det, Olavia. Så sykt hyggelig å høre. Vi prøver å gå rett frem. Jeg vet da, sørene, det her er jo som å gå i blinde. Jeg vet det. Hei, vent! Nei, nei, glem. Det går. Her har vi 323 likes. What the hell? Tusen takk, dere. Her ser det ut som en lys. Ja, det her er lyst rom. Ja, her er det neste. Nice! Fant den. Konge. Ta bilde av. Ta bilde av den. Det var den, vet du. Nice! Shit, ass. Aquify, Victor, hvilken type musikk liker du å høre på? Og lure litt på om du liker The Front Bottoms. Det er mitt favorittband. Jeg har ikke hørt om The Front Bottoms. Hvor er Sebsa? Hva er det du prater om, Jokin? Ja, nå er vi, jeg vet ikke hvor vi skal gå inn tilbake. Det husker jeg ikke. Prøv rett frem, ish. Jeg har ikke hørt om The Front Bottoms, men det er sikkert et kult band. Jeg er veldig glad i... Mye forskjellig musikk, egentlig. Uh-oh. Her, her! Uh-oh. Spring. Her er vi. Ok, bra. Ja, der har vi den, nice. What the hell? Høyre og venstre. Vi kan ta den øverst, og så er det høyre og ned. God natt, Avengers, Peter Parker, fan forever. Og... Høyre og ned. Her da, oi! Der åpnet seg, yay! Ok. Her er en lever. Ja, dra i den. Ok, da er det første leveren er tatt. Og da må vi prøve å gjøre den der leveren som jeg snakket om, den som vi har tid på oss for å ta. Ja, hvor er den da? Den var jo, da måtte vi inn i det der, med det lave, ekle gjæren med skjelettene igjen. Og det var vel, var det inn her? Nei. Nei, nå kommer vi opp et sted. Jo, nei, nei, det var ikke her, det var her, det var her. Men det er noe her også, skjønner du. Tror jeg. Det er liksom, fordi det er noen sånne... Ja, fordi jeg husker veien her, liksom. Ja, fordi, men fordi det er også en... Det er liksom ikke noe vits å bare gå og ta den leveren og så springe i blinde, så jeg tror vi skal tenke litt på å finne hvor den andre er. Men, si topp tre favorittband slash artist. Lil Nas X, Taylor Swift og Imagine Dragons. Der. Hvor kan det være, Fredrik, my man? I don't know. Nei, jeg er rett fra deg! Oi! Ja. One Direction, sier Tonje. Jeg er veldig glad i Harry Styles, da. Det er jeg. Er det, var det en sånn svær igjen? Nei. Han er etter oss. Spring! Han stoppet. Hva om Big Pig Boy kommer nå? Ja, det... Nå må jeg... Nei! Nei! Fredrik! Fredrik? Hvor er du? Nei, men kom hit! Åja! Å, herregud. Jeg trodde jeg ble stengt bort ifra deg igjen. Men jeg må gå og legge meg nå! Jeg har ikke sjans! Hvordan våger du å forlate meg her? Kom her! Big Pig Boy! Big Pig Boy! Du kan ikke forlate meg når Big Pig Boy kommer. Han overgrep seg på meg i sted. Her, kanskje? Ja. Nå er vi her igjen.
Nei, her er det noen nøkler her da. Oi, nei, det var lys det. Her er det nøkler. Tonje ser på Fortnite, den spiller Fortnite mens du ser på oss. Det er hyggelig. Ah, ja, nei, her kommer vi jo ifra, ja. Ikke sant. Ah, faen. Ja, for det er ikke... Nei, men... Ja, vet du hva, Victor? Vi... Hva sier du? Jeg må gå og legge meg. Jeg har ikke lyst, men jeg må. Tenk å forlade meg på denne måten. Men nå! Neida. Men jeg sier tusen takk for en magisk, magisk aften. Det var dritkult. Ja, det var veldig gøy. Vi svarte på svaret. Kommer jeg og Fredrik til å noen gang komme oss ut fra denne labyrinten? Nei, tydeligvis ikke. Jeg og han er dømt for å være inne her sammen for alltid. Ja. Ja. Snakkes aldri. snakkes aldri, folkens. Jeg og Fredrik er inne her, så... Og disconnecte, Victor. Ja. Koser deg. Godnatt. Takk for gamet. Det var fett. Godnatt, Fredrik. Godnatt. Si godnatt, Fredrik. Chat. Oi, vi er altså ekstremt forskjellige der da. Jeg liker The Front Bottoms, AC/DC og Mother Mother. Nice da. Og skal jeg seriøst avslutte med å bli tatt av The Big Pig Boy? Jeg liker AC/DC jeg også da. Men jeg liker Metallica bedre. Jeg kommer til å bli tatt av Big Pig Boy, ja. Gjør ikke jeg det? Er ikke sånn vi går? Er ikke sånn... That is the way we... Fredrik er sviker, ja, Jokken. Jokken, du ville aldri ha gjort det her mot meg. Hæ? Du ville ikke det. Opp! Åh! Det er så dumt. Åh. Herregud. Ja, tenk at det var 113 stykker som ventet på at vi skulle komme oss ut, og så bare stakk Fredrik. Here, piggy, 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 piggy. Big pig boy. Big pig boy. Ja, jeg får ta med meg Jokken neste gang. Han heller ut lenger. Åh, herregud. Kan du holde kjeft, eller, Mr. Skelett? Han ser veldig desperat ut. Ja, han er litt desperat, han der. Nei et nei, kjære deg. Nei et nei. Det kalles faktisk... Han ga seg. Ja, så her, med en gang... Nei. Åja, vi er her nå, ja. Ja, ja. Nei, folkens, jeg tror vel det er lurt for oss og alle sammen å gå og legge oss nå. Jeg og Fredrik skal bli i denne her, labyrinten her for alltid, vi. Så, consent, ja, Fridus, det er det det heter, consent. Vi må gå og legge oss nå. Til meg som er i denne her, labyrinten må legge meg. Men det har vært så ekstremt koselig, herregud. Jeg har koset meg så mye. Det har vært en kjempebra stream, og vi har vært veldig mange til å være så sent. Og jeg er kjempesvett, og jeg har vært veldig redd, og I love you. Altså, nei, dere har vært helt nydelig i dag. Det har vært en stor støtte. Så, det blir blodhend på søndag, ja. Det blir det absolutt. Og det, med det, der kom Big Pig Boy. Big Pig Boy. Perfekt avslutning. Perfekt avslutning at Big Pig Boy kom og kastet seg over oss, for å si det sånn. God natt, folkens. Sov godt. Vi ses på søndag.